Hallo? Mitt navn er Edvard Mokstad, og arbeidsgruppa for nyorientering. Vi ønsker dere velkommen. Det var hyggelig at så mange kom, selv om det var lite annonsert. Men det her trekker jo mange, spesielt Johan Galtung. Først vil Oskar Dybedal si noen ord om hva arbeidsgruppa for nyorientering er, hvem vi er og hva vi driver med, veldig kort. Takk for det. Vi har jo hatt, som kanskje noen av dere vet i hvert fall, så har vi hatt en del, så er det vårt første møte. Vi begynte med å fokusere på arbeidslivets utfordring, da vi hadde innledninger fra leder i Oslo LO, Roy Pedersen, og Asbjørn Wahl fra Velferdsstaten. Og så har vi hatt møter om sikkerhetspolitikk med Ola Tellesbø, blant annet. Og så har vi hatt møter om landbrukspolitikk med Sven Arne Lie, som jeg tror kanskje var på de som var på det møtet, har inntrykk av å være blant Norges fremste eksperter på landbruk. Og siden vi har valgt et så mystisk og kryptisk navn som arbeidsgruppa for nyorientering, så er jeg nødt liksom foran hvert møte å si litt om hvem vi er og hva vi er, og hva vi driver med. Fordi det er ikke tilfeldig at vi holder møter, og at vi har møter om ulike temaer på en regelmessig basis. For vi har et politisk prosjekt vi driver med. Det er en del av en mer overordnet prosess. Det vi kaller en politisk nyorientering. Og det jeg fikk gjøre frem å gjøre, og vanligvis gjør, er å liksom redegjøre for kort for prinsippene bak den der prosessen vi prøver å drive med. Som ikke da funket ganske bra. Og det er, enkelt sagt, så tar vi utgangspunkt i et par ganske enkle prinsipper. For det første, at de politiske skillelinjene mellom partiene i dag ikke gir uttrykk for de viktigste politiske skillelinjene i befolkningen. Og for det andre, at landet på grunn av det går i en retning som ikke er helt optimal på noen måte. Det er en abstrakt måte å si det på, og derfor så har vi på bakgrunn av det så prøver vi å gripe fatt i noen problemområder som er viktige for store deler av befolkningen, men som ikke oppfattes som problemer av vår politiske ledelse på Stortinget. Og da, i anledning til møtet her, kan jeg nevne et par eksempler som vi synes er viktige. For det første, Norges deltakelse i internasjonale kriger er ukontroversiell på det norske Stortinget. Men ganske mye mer kontroversiell i den norske befolkningen. For eksempel så hadde Libya-krigen støtte fra ikke nok halvparten av den norske befolkningen, men en liksom foren støtte blant et helhetlig storting. Og det synes vi at kanskje tyder på at det er noe rart med den politiske konsensusen i Norge i dag blant politikere og sammensetningen av Stortinget. Og for andre så mener vi at da kan man spørre på bakgrunn av det her om den politiske konsensusen på Stortinget virkelig fører en politikk som er i tråd med Norges utenrikspolitiske og sikkerhetspolitiske interesser. Er det for eksempel fornuftig at et lite oljeproduserende land, som det Norge er, bidrar til å svekke en internasjonal folkerett? Er det den vi er tjent med, eller burde vi innrette oss i en annen retning? Og på lignende måter, ved å stille det politiske spørsmålet på den samme måten, så har vi forsøkt å diskutere spørsmål som arbeidsliv, landbruk og overnasjonale avtaler i Øs. Og jeg skal ikke gå inn på alle våre diskusjoner om de her spørsmålene, men bare liksom gi en innblikk i hvordan vi tenker om de spørsmålene her, hvorfor vi angriper de ulike problemstillingene. Så det er nettopp det, den merkelige politiske situasjonen vi er i dag, hvor det er mange skillelinjer i befolkningen som ikke fanges opp av partiene. Og nettopp derfor så tror vi at det er mulig å kanskje samle en bevegelse rundt et par sånne nøkkelspørsmål som overskrider ikke bare partier, men også skille høyre og venstre. Det er kort sagt vår måte å tenke politikk.
på. Det er derfor vi arrangerer møtet som det er, og derfor er vi også veldig glad for å kunne ha et møte om, om sikkerhetspolitikk, da, særlig med i Norge. Takk, Oskar. Vi har også laget et program, det skal vi snakke om etter møtet. Nå gir vi ordet til innlederne, og jeg ber om at hver innleder presenterer seg selv før innledninga, kanskje med unntak av deg, Johan Galtung. Tror det ikke skal være så nødvendig. Takk. Jeg gir jeg ordet først til Johan Galtung, og så til Erik Øverland, og så til Anders Hellebust. Takk skal du ha. Nå må jeg bare spørre, kan jeg få en 30 minutter? Det er greit. Er det ok? Ja. Jeg er liksom programmert som professor til 45, men jeg skal prøve å utrunne. Ok, jeg har en interessant dag i Norge i dag. Jeg har altså sluppet to bøker, en som heter Syv veier til lykke, som er skrevet for vanlige mennesker. Så er det en tung samfunnsvitenskapelig bok som heter A Theory of Civilization. Jeg er tilfeldigvis tilgjengelig på bordet i bakgrunnen der, men det er ikke helt umulig at jeg kanskje kommer til å nevne noen av dem et par ganger. Det som jeg skal snakke om er altså veier til indre og ytre sikkerhet, og jeg anser to hovedtrusler for den indre og en for den ytre. Jeg skal slippe katten ut av sekken med en gang. De to hovedtruslene for den indre er en enorm ensomhet i den norske befolkningen. Spesielt eldre. Og hovedtrussel nummer to er at Norge er i ferd med å forsvinne. I den forstand at det på den ene side suges opp av det europeiske samarbeidet. På den andre side at jobber på toppen av samfunnet overtas av svensker og på bunnen av muslimer, og at nordmennene i midten er uføretrygdet. Dette er en bitteliten tanke overdrevet, men jeg ser det slik at de tendensene kommer til å fortsette, at de er sterke. Det som oppløses er da ikke bare den utvidende familie, men nærfamilien. Med de enorme skilsmissefrekvenser, altså nå sier jeg at vi snakker om ting som 50%. Men jeg er enda mer opptatt av skilsmissen mellom foreldre og barn, og mellom søsken. Jeg kommer tilbake til dette, jeg skal bare nevne fort hva den ytre er. Jeg tror den ytre trussel og den ytre vanskelighet kan gjøres ved å rydde opp i vårt fascistiske forhold til Russland. Vårt rasistiske forhold til hvordan vi betrakter Russland. Eller som det heter på Arbeiderpartiet norsk, russera. Når russera kommer, er noe jeg har hørt ca. 3,5 millioner ganger i løpet av de årene jeg har levd, og det er etter hvert blitt 83 år, så jeg har hørt det ganske mange ganger. Skjønner godt at man er redd for det, for Tore Hund angrep altså Russland. I 950, cirka. Så det er jo da helt klart at man hadde ingen grunn til å tilgi Russland for at det lot seg angripe. Og det er helt klart at når det blir angrepet, så er man litt engstelig for et gjenangrep. Men å holde den redselen 1000 år er litt overlevet. Nå tror jeg at det ligger i noe litt annet. Jeg prøvde å komme litt inn på norsk dypkultur. Og min erfaring er at den vanlige norske måten å se på kartet på er at man deler det inn, helt fornuftig etter kompassretninger, med øst, vest, syd og nord. Øst er ille. Det er fare. Sverige ligger østover. Syd er blandet, vest er bra. Sydvest er ikke så bra, det er Bodegosen, spansktalende ofte. Nord er det beste, for der er vi. Det er da nok så stor selvfølge at det som ligger nord for Norge selvfølgelig er vårt. Det er litt nok ikke det som står i Svalbardtraktaten av 1924, men det har ikke nordmenn helt oppdaget. Og at Nordpolen er vår, at all oljen der egentlig er vår, men at det er noen som sniker seg inn på.
blant annet russer. Vi hadde ikke under 400 år noen oppstand og betydning mot Danmark. Vi var et godt satellittfolk sammen med Danmark under København. Jeg tror den mest korrekte beskrivelse er at København behersket begge to. Derimot var det nokså murring, mye murring i forhold til Sverige. Til tross for at den Københavns kontroll over Norge var total og dyp, og den svenske stort sett innskrenket seg til felles konge og utenrikspolitikk. Man kan da si, hvorfor all verden dette? Vel, jeg vil altså si at det har å gjøre med vår generelle holdning til det som er øst. Finland tror jeg vi hopper over. Jeg tror ikke vi har noe særlig forhold til det, men russere har vi altså da stemplet. Og øst for russere ligger da det som verre er. Jeg er japansk gift, og vår lille gutt Fredrik, når han gikk til skolen, så lå det en gjeng med skikkelige norske gutter bak snøfonnene. Kineser, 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 og kastet snøball. Vel, vi dro fra Norge og dro til Hawaii, hvor vi fant at man ikke tenkte på den måten. En enorm toleranse for alt og alle, unntatt hawaiianere. For de eide jo landet, og dem hadde man fortrengt. Vel, vi legger det til side. Jeg ser på den norske oppfatningen av jordkloden som sterkt underutviklet, og at det ville hjelpe enormt. Hvis man nå, 17. mai 2014, nå står for døren, stiller det lille spørsmålet, hvorfor fikk vi 17. mai? Ja, det, kjære venner, fikk vi fordi russerne vant over Napoleon, og Danmark-Norge var alliert med Napoleon. Det var russerne som skapte oss skildfred. Det var russerne. Hvis du har lyst til å lese dokumentasjon på det, så er det faktisk slik at det som en berømt jødisk forfatter har kalt den boken som livet med stor L ville ha skrevet hvis livet var en forfatter. Leo Tolstoins Krig og fred. Les den boken. De ufattelige lidelser russerne gikk gjennom for å besere Napoleon. Det var vendepunktet i Napoleons bandittliv. Jeg gjorde meg nok så upopulær i Paris for en stund siden med å si at han vant alle slag og tapte alle kriger, og dette kalte franskene et militært geni. Nei, besøkte de bruk av ordet geni. Moskva var vendepunktet, akkurat som Stalingrad for Hitler. Det lå mange russiske liv bak de. Invasjonen fra vest. Waterloo var sluttpunktet, akkurat som Berlin for Hitler. Det kom etter Kielfreden, men i mellomtiden var freden klar. Og freden, som vi alle vet, bestod altså i at København måtte avstå Norge til Sverige. Som klokeligen ikke hadde gått i allianse med Napoleon. Til tross for at Russland hadde fratatt dem Finland i 1809, holdt seg nøytrale. Danmark fikk et mellomlag, en liten bit av Tyskland. Og det som da skjer, jeg har fulgt med en del i opplevelsen. Jeg finner faktisk at det ikke med et ord de russiske millioner som blant annet ga sitt liv for vår frihet, nevnt. Dette gjentok seg i 1945. Ingenting. Da ble det drept 7-28 millioner russere som et resultat av Hitlers invasjon, direkte og indirekt. Det var en rød armé som rykket inn i Norge. En rød armé rykket over grensen inn til Kirkenes. Der ble den stoppet nok så svært etter Tana, Laksel og slike ting. Hvem var det som stoppet den? Den norske regjeringen i London. Hva ville de? De ville at London og Washington skulle ta over. Kongen spurte London om de kunne sende tropper. Kronprinsen ble sendt til Washington om de kunne sende tropper. De sa at de hadde en del andre jobber å gjøre. Altså, London var litt opptatt med Normandie og alt det der. Og hva Washington angår, så var de nok så opptatt med Italia, Sicilia og slikt.
russerne ble stoppet, og tyskerne fikk tid til å brenne hele Nord-Norge. Hvor kom takken til russerne? Da 50 års seier over Hitler-Tyskland ble feiret i 1995, var Norge med på det. Jeg lyttet. Jeg hørte ikke noen takk. Derimot har jeg hørt nok så mye om det andre. Nemlig at hvis Norge løfter et ord til kritikk mot USA, fortalte Knut Frydenlund, min gode venn med, at ambassadøren sa til ham at hvis dere kritiserer oss når vi er i vanskeligheter, er det ikke sikkert at vi vil hjelpe dere når russere har kommet. De tre ordene der er bærepilaren i norsk politikk, og det er tøv og sludder og rasisme. Jeg er rasende over det. Jeg føler en dyp skam. Russland er ikke på noen måte et perfekt land. Det er godt og ondt som alle andre land. Veldig mye kan sies, tilfellig kjenner jeg det temmelig godt. Og jeg vet hva som skjer akkurat nå. Jeg følger med i norsk presse. Jeg ser hvordan de dilter etter amerikansk måte å se det på. Hvordan de er helt ut av stand til å ta inn over seg Russlands rolle i vår egen historie. Jeg vil altså da si at vi kan rydde opp i vår utenrikspolitikk. Det er ganske enkelt å strekke en hånd ut til dette kjempelandet og si takk og takk. Og 17. mai 2014 er ingen dårlig dag å gjøre det. For jeg vet utmerket godt at det ikke kommer til å skje. Jeg vet utmerket godt at den eneste personen som sier det er jeg i litteraturhuset i Amalie Skansa. Jeg vet utmerket godt det. Men nå har jeg sagt det. Og jeg står her. Altså, vår sikkerhet består ikke å bygge opp et forsvar basert på et imperium som går under det amerikanske med fascistisk dreping i 134 land, som de nå gjør. Ikke med droner. Glem droner, de er ubetydelige. Det er en ganske annen metode de bruker. Skarpskyttere. Reiser i sivil. Og det lokale sier jeg, det er gemte, peker ut de som skal skyte. De blir skutt på 300 meter så. 134 land. Alt dette går utenom protest. Det er helt utrolig. USA og Israel legger press på Egypt etter den ikke-voldelige demonstrasjonen som fant sted. De har altså nå avsatt dødsdom over 600 mennesker. Er det noe snakk om å bryte diplomatiske relasjoner? Ikke annet. Man vet jo utmerket godt at det vil være en kritikk mot USA, og dermed svekke oss når russere har kommet. La oss gå på de to første timene. Siri Næss og andre har skrevet et ypperlig samfunnsvitenskapelig verk om livskvalitet i Norge. Det er ikke at den er dårlig. Det finnes mye av den. Men selvfølgelig varierer den med en rekke faktorer. Og en av de faktorer som virker mest negativt inn på livskvalitet er ensomhet, og ensomheten er tiltatt. Denne ensomheten består altså selvfølgelig ikke av at man blir eldre. Men den begynner på et tidlig tidspunkt. Og jeg vet ingen filmskaper som har illustrert dette bedre enn filmen Oslo om den norske ensomhet. Kombinert med narkotika. Kombinert med overflatisk tullprat. Mangel interesse for andre mennesker, enorm interesse for seg selv. Og tomheten inn. Den filmen står sterkt. Jeg vet ikke så mye om mottakelsen av den, i hvilken grad den har trengt inn i den norske folkesjel, hvis noe sånt finnes. Men det som er helt klart, er at ensomheten består i at den nære kontekst oppløses. Jeg nevnte innledningsvis kjernefamilien. Når det gjelder storfamilien, finnes det nok så mange undersøkelser som viser at usikkerheten om navnene på inngiftet onkler og tanter er allerede sterk. Navnet på tremenninger finnes ikke. Det er ikke et nettverk man kan trekke på. Naboskapet oppløses gjennom mye flytting. Nærsamfunnet oppløses spesielt ved at små kommuner oppløses.
Vi kjenner jo alle tallene i de 423 kommuner, og 28 skal reduseres til 100. Og en skikkelig kommune skal ha 15-16 000 for å kunne gjøre skikkelig arbeid. Ja, det er økonomi. Men det viser altså økonomiens gjennomtrenging i det norske samfunnet som diskurs. Mitt forslag er følgende. Tidobling av antall norske kommuner. 4000 kommuner. Så kommer man ned på et tall av typen 1200-1300 innbyggere, som Jondal kommune i Hardanger, som min slekt kommer fra. Det er bra, da. Det er et nærsamfunn. Det er et nærsamfunn som vil hjelpe deg i noen grad. Da blir du ensom. Du får ikke den effekten når du har bygget Norge ned til 100 kommuner. Altså den økonomistiske diskurs, i motsetning til noe menneskelighet, er trengt igjen. Så jeg har altså sagt at her har vi et hovedproblem. Det løses ikke ved å kaste penger bort. Vi er rike. Det er mye penger som kan kastes på. Det kastes folk. Men langt viktigere enn det er selvfølgelig å bygge opp den tettheten, det tette samfunnet som Nils Kristi, min gode venn, snakker om, for eksempel. Og som altså rives sammen og rives ned. Jeg tror det er fryktelig viktig, og jeg er ikke så veldig optimistisk når det gjelder evnen til å gjøre det. Jeg tror de som vil løse opp kommuner, bygge dem ned i antall og gjøre dem større, kommer til å vinne i den økonomiske effektivitetsplanen. Og at den bevisstløse tilnærming til fremtiden gjennom økonomisk vekst kommer til å fortsette. Man kunne selvfølgelig da ha indikatorer på sosial vekst. For eksempel hvor mange mennesker en menneske har rimelige relasjoner til, som du kan kalle på når du er i nød. Kalles opp den vennen. Som kan kalle på deg. Og hvor du har et forhold som er basert på gjensidighet. Ikke på en sosialarbeider som kom på besøk en gang i uken. Sett at vi hadde et mål for det. Det ville være uhyggelige resultater vi ville. Jeg kommer litt tilbake til det, men jeg kopper over på den andre faktoren. Som etter mitt skjønn er at Norge smuldrer vekk gjennom fingrene på oss. Og man sier at det er jo ikke ditt problem, Galtrum. Du reiser så mye vekk. Ja da, jeg har fortsatt en binding til dette. Jeg ser det altså slik at landet skapes av de som jobber. Hvis det nå er slik at 10% er uføretrygd, at tallet øker. Tallene er jo da kjent for veldig mange. Det var altså 2% i 1957, det er 10% nå. Men det er mange som sier at det reelle tallet er 20%. Det var ikke offisielt uføretrygd. Det viser seg også selvfølgelig en undersøkelse at uføretrygd går i arv. Hvis foreldrene er uføretrygde, så finner barna at dette er en måte å gjøre. Du bare innreder deg på en slik måte at du får en trygd at du liker Norge, og dermed er du fri. Det er ikke en skapende måte å være på. Det er ikke en deltakende måte å være. Noen gjør jobbingen, og som jeg antydet, kommer det inn muslimer på grunn av mange. Jeg er ikke imot det. Det er en grunn som jeg kommer til veldig snart. Det kommer inn svensker på toppen. Jeg opplever svensk aksang hver gang jeg er i Norge. Jeg opplever kultiverte, belevende, høflige svensker. Atskillig mer, kan man si, påpasselig som resepsjonssjefer, som organisatorer, enn slumsete nordmenn. Jeg opplever dem, men jeg ser også med en viss sorg på et samfunn som oppløser seg selv. Jeg tror ikke du kan kaste penger på det. Tror jeg ikke du kan. Det finnes sterke undersøkelser om uføretrygdens årsaker. Og jeg har lyst til å legge frem tre. I Frankrike er det 3 millioner som lider av Alzheimer. Og 3 millioner som lider av utbrenthet. Det er 6 millioner det, av en befolkning på 55. Det er ganske mange. Begge fenomenene finnes hos oss.
Da er det spørsmål da om genesen, hvordan i all verden, hvordan dukker dette opp, hvor kommer det fra? Danske undersøkelser sier at Alzheimer er antakelig, hvis noe biogenetisk som vi vet lite om, mulig. Utbrentheten skylder de på to ting. Multitasking og internett. Jeg husker i gamle dager, det var ikke så forferdelig lenge siden, og siden sånn 60 år siden, så hadde vi som altså jobbet, vi hadde noe som het «Vi er ferdige med posten». Det vil si at posten kom klokken 10 og klokken 11, var du ferdig med posten? Men vi er aldri ferdig med internett. Det handler på til enhver tid, og det er praktisk alt for mulig å la være kjent. Du kan selvfølgelig organisere deg slik at du bare ser på klokken 10, og klokka 11 er du ferdig med internett. Det gjelder det ikke. Jeg kapitulerer, og da hamrer løs på meg fra hele verden, alle verdens hjørne, hele verden. Det er ikke noe klage over. Stort sett er det selvforskyldt. Hvis man har blandet seg oppi så mye som jeg har blandet meg oppi, så får man litt e-post til litt ut. Det er nok så klart. Men det er klart at for de fleste mennesker er det en enorm påkjenn. Da kommer multitasking. At det kreves mange forskjellige ting av oss. Og det blir sagt til oss at det er ikke nok bare å gjøre jobben, du skal være en ha et godt forhold til kollegen, du skal passe på, ta deg vare på taperne og alle mulige slike ting. Det er spesielt kvinner som da fortsatt tar opp multitasking, men menn begynner også å ta det. Litt mye. Så sier da jeg, det ene analysen tror jeg ikke på. Jeg tror det er dårlig analysen. Jeg tror den er like dårlig som rettspsykiaternes analyse av Breivik. Den er litt annen grunn. Og jeg er noe rimelig bevandret til samfunnsvitenskap selv, så jeg legger frem en annen analyse. Jeg tror det er mange evner til å løse konflikt. Konflikt består i at du har uforenlige mål. Konfliktløsning består i at du lager dem forenlig ved å løse, lage en ny virkelighet omkring det. Skape. Det er ikke nordmenns vedende konflikt. Jeg oppfatter den norske dypkultur som solid forankret i verdi, i riktig og galt, godt og ondt. Det du skal gjøre er ikke å løse en konflikt, men du skal vite hvilken side du står på. Og du skal stå på den riktige siden. Og hvis du nå har funnet fram til den riktige siden, da bare fortsetter du med det. Og det er ikke spørsmål om å finne en ny virkelighet som kunne løse konflikten. Det er heller ikke noe spørsmål om å si at kanskje er ikke den riktige side helt viktig, og kanskje er den gale siden ikke helt gal. Kunne hende at det er en liten porsjon yin-yang i begge to. Kanskje er det slik at du kunne finne frem til det riktige i begge to, og så bygge på det, i stedet for å hekte deg opp eller gale. Så det er en nordmennsvis. Hvem er det som gjør det da? Ja, det gjør kineserne. De gjør det. Gjør russerne det. Skiller større glad med oss. Og at skille meg nå, fordi jeg er påvirket av kinesisk kultur. Vel, i dette ligger det da refleksjoner på norsk dypkultur som kan utfordres. Jeg har et problematisk forhold til norsk fredsbevegelse, som jeg selv er erfaren av. Fordi den har, når den har tatt sitt standpunkt til hvem som de skal holde med, så er problemet løst. Da er det bare å holde på det. Enten det er Dalai Lama, eller hvem det nå måtte være. Når de har tatt standpunkt, så er det ikke nødvendig å kjenne fakta. Det er ikke nødvendig å skape nye fakta og skape ny virkelighet. Det er bare spørsmål om å tviholde på verdiorienteringen. Hent soldatene hjem. Ja, det er greit å hente dem hjem. Men det er det problemet i Afghanistan. Mange av de problemene henger sammen med det vi har gjort med å drepe ganske mange. Kan hende at det kommer tilbake til oss. Kunne det hende at det kanskje er noe som gjør at man kanskje kunne kjenne litt bedre til? For ikke å snakke om Libya. Hvor altså norske flygere, bombere, sa at de hadde til disposisjon et område uten koordinater for målsetting. For den var å drepe det som beveget seg. Områdets størrelse var som Sør-Norge.
Det er nok sildere. Når man altså legger seg flatt under et land, er vilt å gjøre det. Men som det ble nevnt, det er en indel. Vel, la oss nå trekke noen linjer. Det er et par ting jeg ikke tror vi kan gjøre noe med. Jeg trekker frem tre ting som jeg tror er nok så solide. Når man skal prøve å vite noe om fremtiden, jeg sier ikke ordet spår. Vesten går nedover, resten går oppover. Vest og vest. Vesten går nedover, ledet av USA. Norge har vanskeligheten med oppdagene. Som et av Vestens mest solide klienter. Med en tidligere statsminister som ble berømmet for sin solidaritet og ble generalsekretær i Vestens krigerorganisasjon. Som selvfølgelig ikke lenger er noen forsvarsallianse, men en ren krigsallianse. Det norske forsvarsdepartementet selvfølgelig er krigsdepartementet. Man burde skifte navn så fort som mulig. I ærlighetens navn. Det er punkt 1. Punkt 2. Stater er i ferd med å forsvinne inn i regioner. Unntatt de største. De største er Russland, Kina, India, USA. De kommer ikke til å forsvinne, det er til dels regioner selv. De andre er i ferd med å oppløses. En del regioner finnes allerede. Det er selvfølgelig regionenes mor, den europeiske union. Den afrikanske, den sydasiatiske, den sydøstasiatiske. Ikke så solide, men de vokser frem. Det er fire stykker. Det er fire nye som vokser frem. Den latinamerikansk-karibiske med kjempefart kommet veldig rett. Den muslimske. Organization of the Islamic Conference, the Organization for Islamic Cooperation on the Patrin, kommer til å bli Organization of the Islamic Community. Ikke sa det noe. Så har du tillegg til det, nordøstasiatisk. Tillegg til det, Russlands ombygging til regionen. I tillegg til det, det som Putin prøver å få til, og som ikke har funnet plass i norsk presse, Eurasia. Eurasia strekker seg fra Russland via Kina til alle naboland. Og SCO, Shanghai Cooperation Organization, er begynnelsen på. Når er det med seks land? Fire observatører, fire dialogpartner. Dette vokser ganske raskt. Temmelig raskt. Eurasia. Modellen er The European Community. De ønsker grenser med frihandel i dette enorme området. Og kineserne har gjort det til å bygge to jernbaner som går parallelt til den transsibirske, men litt lenger sør. For å kunne transportere 5 millioner kinesiske turister per måned til Europa. Så 40 vogner i hvert tog, de går ganske ofte. Det er helt klart at det er ganske mange, altså 1350 millioner kinesere. Russere er det bare 200 millioner, men om du slår ned, er det 1650 millioner, så det blir liksom å smake ful det hele. Hvis man da snakker om å isolere Russland og Kina, minner det meg om en overskrift i en engelsk avis da det var tåke i kanalen og båtene ikke kunne gå. Og overskriften var, kontinentet er isolert. Norge er med på den dansen. Med bevisstløs. Det foregår ting der østover. Faktisk foregår det ganske nevnt. Den tredje tendensen er kontrasykliske i islam i forhold til kristendom og sekularisme. Kristendom og sekularisme går nedover. Islam går oppover. Vi har hatt dette to ganger før. Den kristne verden gikk nedover da islam ekspanderte fra profetens død i 632 til 1492. Da tok de katolske konger i Spania evn for å drepe et utall jøder, brenne dem på bål og myrde muslimer. Muslimer ble mottatt i Tyrkia. Jøder ble mottatt i Tyrkia. Fordi den muslimske religionen er åpen for de andre abrahamitiske religioner i motsetning til det motsatte.
Dette er nå i ferd med å snu igjen. Norske kirker står tomme. Det er noe masse statistikk her over all nedgangen i norske kirker. Jeg tror ikke Human-Etisk Forbund, som jeg var med på å stifte i 1956, kan dekke spirituelle behov gjennom menneskerettighetserklæringen og det. Trenges litt mer enn det. Man finner derfor en sekularisme som vender seg mot det spirituelle. Med dets tallrike definisjoner. La oss nå definere det som noe som står over deg selv, som binder deg til andre mennesker, men over deg selv. Dette over deg selv. Jeg kaller det fred, andre kan kalle det andre ting. Og jeg har jobbet litt med det, jeg har en del ideer om det, og jeg har oversatt det til lykke. På individnivå sier altså da at lykke er for sjelen, det som helse er for kroppen, og fred er for det mellom mennesker. Boken er altså her, og jeg signerer med glede. Jeg har bare lyst til å legge til at siste gang jeg var i Israel, så var det noen som sa at den der fredsforskningen jeg kalte, den er vi ikke så veldig begeistret for. Men underskriften din kan få litt verdi om noen år. Kan man trekke hvilken slutten jeg har blitt av det. Det jeg altså nå prøver å si er følgende. Det skjer ganske mange ting i verden. Det er veldig vanskelig å finne den reflektert i norske medier. Det skjer raskt. Det er svært mange av dem. Jeg vet selv at jeg boykottet seg med dem, og jeg vet hvordan det skjedde. Det ble innkalt et møte. Jeg har ikke lyst til å nevne hvem det var som innkalt det. Men norske medier ble informert om at Galtung er en trussel for den norske sikkerhet. Og grunnen til det er at han svekker tilliten til vår store allierte. Ja, det er helt sant. Det gjør mitt beste. Det landet har intervenert og drept de andre land 247 ganger siden Thomas Jefferson begynte. Og har drept mellom 18 og 20 millioner siden 2. verdenskrig. Og ubemerket det. De kan bare gjøre hva de vil. Og det blir godtatt. Det landet får da nå sin straff. Andre land trekker seg unna. Tyskland, Frankrike trekker seg unna i NATO. Jeg tror altså da at NATO er en døende organisasjon. Og at forvalteren vil få en vanskelig tid. Men det legger vi til siden. Det jeg prøver å si er at en reorientering vil ikke være så forferdelig vanskelig. Men vær oppmerken på at det kommer til å bli mye konvertering til islam i Norge. Hvorfor det? Fordi islam har to ting å bli på. Som den nåværende kristendomssekularismen ikke har. To forferdelige viktigheter. Det ene er samvær, nærhet. Og det andre er å dele goder. Samvare nærheten ligger i shahada, i troserklæringen. Det ligger i salat. Vi er sammen 5 ganger om dagen. Delingen ligger i ramadan, for å oppleve hva det er å ikke ha noe å spise og drikke. Og gjøre det sammen. Det ligger i zakat. 10-20% av det du har til de som trenger det. Men ikke gjennom en velferdsstat. Vi gir også mye. Vi fordeler også. Indirekt. Masse omvending til islam i Frankrike. Masse omvending. Et samfunn av ensomme individer som er egoistiske og ikke deler med noen. Ja, hva kan man gjøre med det da? Vel, hvis jeg skulle våge meg på et tips til den norske kirken, vil være kunnet. Kunne du tenke deg å legge vekk den der prekenbunken på 52 prekener, som du snur hvert nyttår, og gjentar hver søndag, første søndag i advent og avsluttet. Kunne du tenke deg å åpne kirkene for en dialog om det som vedrører mennesker? Åpne dem for dialog. Syng din sang, si dine ord til dagen. Gjør det, men gjør det raskt. Og så gir du talefrihet til menigheten. Ikke bare skal sitte der som en samling sauer og høre på første søndag i advent. Du må da fatte og begripe at det er denne år, ikke frem til moderne mennesker. De søker noe mennesker. Og så kunne du tenke deg land med mange muslimer, hvor du kunne tenke deg at muslimene åpner sine moskéer etter seansene for dialog.
Kirkene åpner sine på søndagen, og lørdag har de det felles. Det har vært små tilløp i Norge til det, i forbindelse med Breivik. Små tilløp. Bygg på det. Det er klart at på denne måten kunne man øke kunnskap om verden. Da det slipper til. Da må man være litt mindre redd for at det kanskje dukker av ting som ikke er helt i overensstemmelse med norsk utenrikspolitikk. Og man kunne kanskje ombygge Nobels fredspris for å gi den fra seg. Og ganske enkelt skjønne at et land som er allianseforpliktet til et geofascistisk land, som dreper vilt verden rundt med skarpskyttere under Obama, at det landet er kanskje ikke det beste landet til å utdele en fredspris. At det kanskje kunne hende at man kunne ha bedre kriterier for en fredspris enn at det ikke skal være jordrettsrevelse med norsk utenrikspolitikk. Jeg har gått gjennom alle sammen, 105 var det den gangen. Ikke funnet det som ikke er forenlig med norsk utenrikspolitikk. Jeg vet det presse som ligger på den. Funnet en 10-12 utmerkede kandidater som ikke lå på norsk utenrikspolitikk. Men det er bare en liten sidesak. Jeg har nå spilt ut de fleste av mine kort. Så da må jeg slutte med å komme med den negative prognose og den positive. Negative prognose har man for å motarbeide. En stadig økende ensomhet. Mentalt sammenslutt. Kostbar. Dette går da nedover i aldersgruppene. Og filmen Oslo er et forvarsel. Det er helt dårlig. Når det gjelder oppløsningen av Norge, stadig økende uføretrygden. Og det går hjelp. Det vil bli innkjempet byråkratisk, og det vil ta forskjellige dommer. Manglende evne til konfliktløsning, og fortsatt holding på å finne dem man skal holde med. Man tviholder på når russere kommer. Man tviholder på det. Og man synker ned sammen med USA. Jeg ble spurt for ikke så lenge siden hva folk skal spørre om jeg kunne bidra til et bok om norsk sikkerhetspolitikk. Jeg bidra. Og sa at hvis man altså er en jolle som henger på Titanic, da er det en god idé å ha et jævla langt tau. Det står til en øks. Kan du da diskutere om det er noe isfjell? Og jeg har da lagt inn en del isfjell i farvannet, og USA har en fantastisk evne til å gå på alle sammen, raskere enn jeg hadde trodd. Jolletauet blir kortere, det finnes ingen øks. Lykke til. Da blir det en positiv prognose. Man bygger opp nærsamfunnet. Man bygger opp nærsamfunnet. Jeg har nevnt én måte å gjøre det på. Jeg satte på spissen. Vi har antydet 4000 kommuner. Jeg har ikke på noen måte sagt at alt er ideelt i Jontal kommune. Jeg kjenner den ut og inn. Jeg er veldig glad i den. Og der har vi da Hardangerakademiet for fred, utvikling og miljø. Som er et forsøk på å skape en akademisk god scene. Slutten av juli hvert år og begynnelsen av august. For en debatt om alle disse tingene. Og vi har hatt en viss suksess med det. Store tilsiger fra Oslo har vi ikke hatt. Men vi har fått fra Bergen. Bergen. Bergen har meldt seg, Oslo har ikke meldt seg. Men det kan da komme. Og veien til Jondal er nydelig hvis du kjører over Dyrskær. Og det finnes gode parkeringsmuligheter. Og vi har nå fått Jonatun, det gamle tuberkulosesanatorium, av kommunen for 1 krone. Virker nok 1,5 millioner for å sette det i stand. Så da skal vi da ha. Jeg har fått til ganske mange ting. Det er bare et viktig eksempel. Og det finnes krefter i Norge som arbeider akkurat på den måten som det blant tydelig er den utmerket innledningen. Det er klart at når du gjør dette, og du samtidig styrker nærsamfunnet, og du styrker evnen til å løse konflikter. Jeg tror de uføretrygde ikke er syke i hele tatt, men de er røket uklar med folk på jobben og vet ikke hvordan de skal løse det. Det tror jeg er for. Der må du på en eller annen måte heve det norske konfliktløsningsnivået. Vel, det er en del av oss som jobber og som vet en del om det.
Jeg har den fordel at jeg har jobbet i ganske mange land. Norge ligger langt nede på listen. Men jeg kan gjerne trøste med at Thailand ligger enda lavere. Det er en trøst. Ok. Når russere kommer. Jeg tror ikke problemet er så mye å melde seg ut av NATO. Jeg tror at det tar vare på seg selv. Jeg tror problemet er å etablere et rimelig forhold til Russland. Jeg vil dyrke Russland. Jeg vil invitere dem. Russland har nå på toppen et geni politisk. Hans navn er kjent. Så er det der en rekke ikke-genier på den vestlige siden. Obama, Barroso, ligger på. Og man sammenligner folkene i Øst-Ukraina med folkene i Vest-Ukraina. Jeg tilhører de som for lenge siden har lagt frem detaljerte forslag om en federasjon for Ukraina. Ukraina betyr grense, U betyr på grensen. På grensen mellom to NATO-land. Det er galskap å ha en president fra hver en av nasjonene. Galskap. La oss nå si at Julia Timosjenko blir valgt 25. mai. Fra en galskap til noen. Det finnes masse løsninger på dette. Vi som vet en del om det, vet en del om løsninger. Jeg har ikke sett det antydd på noen skikkelig måte i norske medier. Det er med at de norske medier er ganske flinke til å vite hvem de er imot, og det er for tiden. Putin er litt for flink for Vesten. Jeg tror han er en liten tanke for flink for seg selv også. Jeg vil ikke gå inn på det, jeg vil bare si at der skjer det til med innfart. Takk, Russen. Takk, kjære Russland, fordi du led for oss i 1812. Takk for det. Takk, Leo Tolstoy, for at du dokumenterte det. Takk, Røde Armé, fordi du gjorde i 1945. Takk for det. Og takk til forsamlingen. Grunnen til at jeg sitter her i dag er at jeg har arbeidet mye med såkalt fremtidsstudier og til og med tatt ordet fremtidsforskning i bruk. Jeg har skrevet en bok tidligere som heter Norge 2030, og som også på en måte går inn og ser på en del av utviklingsstrekkene i vårt samfunn. Jeg er tilknyttet delvis til noe som heter Institut Futur ved Freie Universitetet i Berlin, og har jobbet mye med forskningspolitikk og andre ting her i Norge gjennom Norge. Det jeg kommer til å si noe om er på en måte en refleksjon av det budskapet jeg skal ha, altså situasjonen jeg er i akkurat nå, er for så vidt det jeg skal fortelle litt om. Vi ble bedt om å kommentere Johans innlegg. Så vi kunne høre at det var ikke noe innlegg enda, så vi vet ikke hva vi skulle kommentere på. Så det er for så vidt helt greit, for det er en fryd å høre Johan snakke på den måten han gjør. Og også innenfor fremtidsstudier og fremtidstenkning så er dette med overraskelse, dette med å forberede seg på det uventet, en helt sentral dimensjon. Derfor så føler jeg nå at jeg kan på en måte demonstrere litt av det jeg også av og til prediker. Johan, du sveivet jo gjennom en rekke ulike temaer. Anders og jeg diskuterte litt på forhånd at vi skal ha en liten arbeidsdeling. Jeg har mer den prosessuelle metodiske tilnærmingen, han har mer den sikkerhets-
analytiske tilnærmingen. Men mye av det du sier, som jeg forstår, noe av det er jeg enig i, noe av det er jeg ikke så enig i. Jeg skal ikke gå sånn i dybden på, for det er ikke poenget i uenigheten, er heller ikke et stort poeng fra min side. Men når du snakker om ensomhet, du snakker om at Norge forsvinner, så er det forestillingen om at vi beveger oss med lokomotiv inn i en fremtid som på en måte er mer eller mindre styrt. Det er en grunn, det man ofte kaller trender. Det er noe som har kalt et «bowling alone», altså individualisering, man skaper større og større ensomhet, og så prøver man fortvilet og så motviker disse tendensene. Og det som jeg tenker litt på her nå, det er jo når man utrykker seg på den måten du gjør. Når du snakker slik at alle får en fornemmelse av at nå beveger vi oss inn i det store katastrofen, og beveger oss, folk blir mer og mer lykkelig, folk blir mer og mer ensomme. Norge forsvinner, ikke bare gjennom EØS-avtalen, som jeg skjønner er et sånn underliggende punkt her, men altså hele globaliseringen på en måte påvirker oss i en retning som gjør at ja, altså, enden er nær, får man nesten inntrykk av. Derfor så tenkte jeg også si litt om, er det en ålreit måte å tilnærme seg fremtidstenkning på? Er ikke den for endimensjonal? Jeg vet at jeg sitter i styret i noe som heter World Future Studies Federation, som Johan var med og stiftet i 1967 og sendte formelt i Paris 1973, som består av fremtidstenkende rundt i hele verden. Og det som har skjedd veldig mye i de siste 10 årene på dette feltet, er jo denne kritikken av fremskrivningen, disse endimensjonale fremskrivningen av tunge trender. Og det som man da sier er jo at vi kan ikke vite hva som skjer uten neste sesong. Det er som samfunnet har blitt så komplekst. Det er så mange ting som skjer, som Johan sa også innledningsvis. Det er alt for mye som skjer, og norske medier reflekterer ikke dette. Og det er helt korrekt. Men hvordan skal man forholde seg til fremtiden når samfunnet og omgivelsene er så komplekse som de er? Og når det er så mange usikkerheter rundt neste sesong. Så da vil jo prognoseapostlene i Finansdepartementet og Statistisk sentralbyrå, de har på en måte monopolisert tilnærming til dette her i Norge. Altså de bruker statistisk data fra fortiden som de da projiserer inn i fremtiden og sier at hvis den utviklingen fortsetter med mer eller mindre avvik, så vil vi kunne forutsi litt hva som skjer. Og Johan, du sitter ikke på den hesten der, men du har allikevel uttalelser som jeg forutså at Berlinmuren falt i 1980. Jeg forutser at Stoltenberg måtte gå ned med et NATO som går i oppløsning. USA bryter sammen i 2020. Nei, det har jeg aldri sagt. Det er amerikanske imperium. Det er amerikanske imperium. Det er bryt sammen allerede, så jeg tok feil. Ok. De må drepe selv, de får ikke andre til å drepe selv, bortsett fra Norge og et par andre. Ja. Men uansett så er dette antagelser som måtte er, blir ofte litt for endimensjonale, fordi man ikke greier å utvikle en alternativ til den type formentering. Og det er det jeg mener med, så når man skal tenke fremover, når man skal tenke fremtid, så må man jobbe veldig med å tenke alternativer. Og få opp liksom mulighetsrommene i mye større grad. Jeg husker da jeg begynte å studere på slutten av 70-tallet, begynnelsen av 80-tallet, så møtte jeg en diskusjon med min senere veileder Dag Østenberg og Johan om fremtidsforskningens vesen. Hvor?
Johan i tidsskrift Kontrast i 1967 hadde argumentert for at vi måtte etablere en langsiktighet i policy, i politikktenkning, og en langsiktighet og en slags form for fremtidsforskning, men som også har som mål å prøve å predikere hva som faktisk kommer til å skje. Hvorpå da Dag Østerberg oppfattet dette som en sånn utidig forsøk på å planlegge historiens gang, og som han da kategorisert som en form for historisk determinisme. Og ikke nok med det, men han så også på dette som en måte å sementere det bestående på. Og jeg tror at begge disse posisjonene har mye rett, men også mye feil. Galtung er rett fordi han peker på nødvendigheten og behovet for å tenke langsiktig og systematisk på fremtiden. Og det er det hverken medier eller forskere eller utreder eller policymaker som er i stand til å gjøre. For her trenger vi grep, her trenger vi hjelpemidler, her trenger vi verktøy, vi trenger på en måte et mye større apparat for å kunne være i stand til å gjøre dette. Og så er han feil fordi han legger for stor vekt på disse prediksjonene. Østerberg har rett fordi han kritiserer prediksjonstenkning, han tar feil fordi han ignorerer eller en form for kvasipositivisme som ligger i dette. Altså det, tenkning er tatt fra naturforskningen, at du greier. Så når du kan predikere hendelsesforløp i naturen, så kan du gjøre det også på samfunnet. Men han tar feil fordi han ignorerer andre måter å forholde seg til fremtiden på dette. Og da tenker jeg på en gang som jeg ikke ser gå inn på her. Men den moderne foresight of future studies-tenkningen har jo kommet ganske langt i å tenke uncertainty management på veldig mange ulike måter. Så det jeg... det er liksom en måte å nærme seg dette på. Og i denne sammenhengen også har jeg lyst til å nevne Nassim Taleb's bok om The Black Swan. Jeg vet ikke om det er det dere har kjent. Kjenner til denne boken. The Impact of the Highly Probable. Og her går han tilbake langt, altså han skriver en bok på over 400 sider, som er en bestseller, uten å nevne denne foresight of future studies-tradisjonen med eneste ord. Men det han argumenterer er fra et vitenskapsteoretisk og filosofisk ståsted. Om betydningen av å tenke eller prøve å forestille det unknowns. Altså det utenkelige, overraskelsen. Vi greier ikke, og det er helt umulig å planlegge for hendelser som Utøya, som 11. september i USA og så videre, konkret. Å lage beredskapsplan for sånne ting er helt nødvendig. Det man må gjøre er å utvikle og arbeide for å utvikle en beredskap for å fange opp utviklingssignaler som kommer, og når man ser ting her i emning, så greier man å fange det opp og få bevissthet om dette på tidligere mål. Han bruker for eksempel William Shearer som et godt eksempel på dette her. William Shearer, han var amerikansk journalist som bodde i Berlin fra 1934 til 1941, og opplevde fremveksten av naziregimet på det sterkeste. Og det han synes er veldig ordentlig med disse dagbøkene som Shearer skrev, er at de er veldig ærlige på alle de usikkerhetene som var på den tiden, som når vi står i beslutning. For det han kritiserer historikere, og for så vidt også, fremtidsforskning for, er jo rekonstruert historien med etterpåklokskapens perspektiv etterpå. Og det han går inn og sier at, ja, men her var det jo fryktelig, vi visste jo hva som skjedde rundt neste sving her. Altså, Kristallnatten kom, ikke sant, og men vi visste jo ikke at det skulle komme, altså, hva er det som skjer? Han beskriver dette veldig inngående. Og det han sier er jo at det som må vi gjøre også når vi tenker fremtid, altså vi må tenke, forholde oss disse usikkerheten på en mye mer kvalitet, en mye mer konstruktiv, en mye mer aktiv måte enn det vi har gjort før. Og der var jeg helt enig med Johan at den kritikken til Shearer og Taleb og så videre rammer først og fremst det norske finansdepartement og SSB og de folkene som jobber med grunnlagsmateriale for politikkutvikling i Norge. Fordi de ikke har dette langsiktige perspektivet på den måten. Fordi de bare bruker fortiden, altså de begynner fremtiden på fortiden på en ulike måte.
Så nå kunne jeg holde på asylig lenger, men jeg vet ikke om vi har hvor mye tid vi har til disposisjon, men bare sånn helt på tampen, når vi snakker om, for i og med at temaet her var Norge 2050, så er det jo selvfølgelig, så når man skal tenke 34 år frem i tiden, hvis tenker 34 år tilbake, så er det 1978. Det var 14 år før, eller 15 år før internett, eller dagens webs og dagens lys, blant annet. Så det er jo en generasjon frem og tilbake. Og på 30 år, 34 år, så kan en god del skje. Og ikke bare at du blir mer ensom, eller at Norge forsvinner fra kartet. Du kan tenke deg at dette, denne tendensen også genererer en rekke ulike mottrekk, noe som motvirker denne utviklingen. Og det kan være at man etablerer og prøver å organisere seg nye fellesskap. Du kan forestille deg at du får en ny, helt annen form for sekulær sosiopolitisk bevegelse, som er worldwide. Du kan tenke deg at du løser energiproblemet. Energi er gratis for alle. Endelig, en gang for alle. Du kan tenke deg teknologiutviklinger innenfor alt fra biotek-området til nanoteknologi og roboteknologi som kan påvirke en hverdag på måter som det er veldig vanskelig å forestille seg nå. Du kan tenke deg pengene for sikten. Berlin har åpnet, i Berlin så finnes det en kafé som heter Room 77, som er den første kaféen i verden som anerkjenner bitcoins som betalingsmiddel. Og da bryter du og gjør det sånn til resten av finansverdenen. Og kan se på nye former for selvforsyning, kan se på nye demokratiformer. Og jeg var i, under regionalvalget i Berlin her i fjor, eller for et og et halvt år siden, og da fikk Piratpartiet en helt nytt tilskudd som egentlig har som opprinnelse i Sverige, men de fikk kjempevinn og fikk 9,4% i regionalvalget i Berlin. Og i kjølvannet av det de ble drikker, så har det oppstått en relativt stor gruppe mennesker som forsker og prøver å finne ut av det de kaller liquid democracy, så nye typer demokratiformer, som også ikke bare er den 70-talls tenkningen tilbake til gille, til grasrot demokratiske prinsipper, men som også tenker veldig offensivt ved bruken av ny teknologi for å få til helt andre demokratiske styringsprosesser eller beslutningsprosesser. Så her er det en rekke ulike muligheter, og jeg mener, når man tenker, jo lenger fra man tenker, jo mer usikkert blir ting, og mer morsomt det blir å tenke. Så det som er greia, tror jeg, er at det er ikke noe poeng å ha rett i ettertid. Det som er viktig er å tenke kreativt og innovativt her og nå. Det er det, for det er situasjonen når du tenker langt frem, så påvirker det hvordan du forholder deg til dine opplevelser og endrer dine perspektiver her og nå. Så det er en sånn link mellom fremtiden og nåtida. Så hadde jeg, sånn helt avslutningsvis, så tenkte jeg bare å lese opp et sitat fra Vassil Thales bok, som sier: «Jeg bryr meg ikke særlig om det vanlige. Hvis du ønsker å få et inntrykk av en venns temperament, etikk og personlig eleganse, trenger du å se på han under testene av alvorlige omstendigheter. Ikke under vanlig rosenrød lød av dagliglivet. Kan du vurdere faren en kriminell utgjør ved bare å undersøke hva han gjør på en vanlig dag? Kan vi forstå helse uten å ta hensyn til vilde sykdommer og epidemier? Faktisk er det normale svært ofte irrelevant. Nesten alt i det sosiale livet er produsert av sjeldne håp og sprett, mens nesten alt som er studert om sosialt liv fokuserer på normal, spesielt med normalfordelingskurve-metodetilnærming. For i slutningen så forteller jeg nærmest ingenting. Hvorfor? Fordi normalfordelingskurven ignorerer store avvik og kan ikke håndtere dem, men likevel gjør det oss trygge på at vi har temmet usikkerhet. Dens kallenavn burde være den store intellektuelle svingen.» Ja, vi går rett videre til Anders Hellerust. Takk. Jeg er tidligere oppmerksom.
offiser, har vært aktiv for 17-18 år, blant annet i Norsk Etterretningstjeneste, hvor vi også tok en magistergrad i statsvitenskap for å kvalifisere meg til videre tjeneste i etterretningsstaben. Avhandlingen jeg skrev ble ganske beryktet. Det gikk på beslutningsprosesser i norsk sikkerhetspolitikk, den såkalte Lorenzé-saken som vel mange av dere husker fra 70-80-tallet, med at regjeringen nedsatte en granskningskommisjon og riksrettstiltale mot Gustavsen og Furre. Jeg jobber nå med en doktor filosgrad som går mye på de samme temaene, og titlen på den synes jeg er ganske god. Den heter «Med rett til å lyve». Altså, hvilken berettigelse har en løgn i et demokrati? Og jeg mener bestemt at en løgn har en berettigelse i enkelte situasjoner, og det er det jeg prøver å undersøke. Det er veldig mye manipulasjon i norsk utenrikspolitikk, og kanskje særlig på grunn av forholdet til vår viktigste allierte til USA. Der må vi faktisk lyve for å klare deklarasjonspolitikk og realpolitikk. Vi er mye enige i det Johan Galtung skriver, og det er vanskelig å bli befatt i så veldig mye, men når han beskriver russerne, når russerne kommer, så er jeg mye enig. Dere har sikkert sett mange av dere filmene av Oliver Stone, som går på etterkrigstiden og krigstiden. Og jeg føler at han gir et veldig godt bilde av nettopp øst-vest-forholdet, og et virkeligere bilde. De overdrev trusselen enormt på 70-80-tallet, og jeg var vel selv med i diskusjonen, blant annet i Aftenposten, på disse overdrivelsene. Og jeg husker at jeg ble kalt landsforreder av oberst Bjørn Egge, fordi jeg var veldig, veldig kritisk til norsk sikkerhetspolitikk. Sikkerhetspolitikken, det er for å verne Norge mot en ytre trussel, angrep mot et territorium. Det er også mot en indre trussel, terror. Og det kanskje viktigste, eller veldig viktig også, er å sikre en politisk handlefrihet. Jeg skal komme litt inn på det, og særlig det siste. NATO er jo en forsvarsallianse, var og skulle være. Men det har utviklet seg til noe helt annet. Det vil faktisk sitere et par høyere offiserer som jeg deler synen med. En brigadier, Svein Ødegård, som sier at NATO er en verktøykasse for bruk i global sammenheng for USA. Mot terror. Det samme sier general Torkel Hovland, som jeg kjenner ganske godt. Han er veldig kritisk, og jeg tror mange offisere er veldig kritisk til den måten som våre militære relasjoner er helt inndelt i, slik at vi er med i Afghanistan, vi er med i Irak, vi er med på faktisk amerikansk terror og amerikanske folkerettsbrudd. Vi har ikke tilfredsstillende politisk handlefrihet. Vi har i alt for stor grad fulgt USA, som Dalton veldig godt har snakket om nå. Og det er dette jeg jobber med i dette prosjektet mitt. Og det jeg opplever som er så trist, det er at norske tjenestemenn, de faktisk er på det amerikanske laget, når norske beslutningsprosesser foregår. I viktige sikkerhetspolitiske prosesser, så er norske tjenestemenn på amerikansk side. Og de diskuterer med sine amerikanske støttespillere om hvordan de skal takle politikere. Jeg har beskrevet i WikiLeaks, som sikkert mange av dere har sett, for noen år siden.
Så de har ikke en politisk kvalitet som jeg er fornøyd med i forhold til vår viktigste allierte. Men jeg føler også at de er litt for engstelige for en annen supermakt som har gått forbi USA nå i økonomisk kraft, nemlig Kina. Kina er et diktatur, og jeg er virkelig frustrert over den måte kinesiske ledere prøver å diktere et land som Norge. Dalai Lama-konflikten er jo et veldig sterkt eksempel, hvor det er utrolig, i hvert fall slik jeg ser det, og mange har sett det, at vi kan tøye oss ved å ikke møte Dalai Lama som han burde bli møtt. Jeg synes det er føyt og veldig trist. Og det er tenkt på at vår politiske handlingsfrihet ikke er tilfredsstillende. Jeg er enig i det som Erik har sagt på det på alle punkter, slik jeg noterte. Og dette med fremtidsforskning og vurderinger er vanskelig. Galtung har gjort veldig mange interessante analyser av fremtiden, men på en del områder mener at han har vært litt uforsiktig. Hvilket område spesielt? Jeg skal komme inn på nå. Hva sa du? Jeg skal komme inn på det akkurat. Hold, du kommer deg. Er du redd for det? Det minst. Det var det enkelt, det minst. Og du forutsa jo at muren skulle falle i 1989. Det sa du i 1980. Jeg har jobbet ganske hardt i dag med å finne kildene dine når du har sagt det. Og jeg har en artikkel som jeg tror er nær, som du hadde i Journal of Peace Research i 1980. Men jeg finner ikke en slik konklusjon som passer inn i at du kom med en slik påstand i 1980. Så det vil gjerne be deg om å orientere meg og oss om akkurat det. Akkurat hvilken påstand kan du bare gjenta det? Dette at muren skulle falle i 1989. Det var også innledningen til den kom i 1980, ja. Det vil si den kom en rekke år før det også. Ja, men hvilken referanse kan du gi til den påstand? Ok, det står i den boken som heter The Theory of Peace, og det er et spesielt kapittel som er om prognosemakeri, om å gjøre prognoser. Og dette er en av de som omtales. Jeg tror faktisk at det var spesielt det danske geografiske selskap som noterte seg den prognosen. Og da muren falt, la oss si at den falt 11. november 1989, så sendte de meg et telegram, det het telegram den gangen, og de sa, Galtung, neste gang ta litt mer margin. Det gikk som du sa før 1990, men det var jo bare to måneder, ta litt mer margin neste gang. Det er interessant at... De 10 prognosene som jeg har lagt frem i det kapitlet der, jeg har lyst til å komme til dem, de er alle sammen selvfølgelig offentliggjort lenge før det skjedde. Det er ikke etterpå. Jeg kan også fortelle om min metode, det står altså beskrevet i det kapitlet. Unnskyld, bare fortell. Ja, mitt problem er at jeg har prøvd etter beste og fattigevne å finne dette. Og det lengste jeg har kommet, og jeg har diskutert det også med andre, det er en artikkel du hadde i Journal of Peace Research fra 1980. Der skriver du, og titlen er Focus on Poland, August-September 1980, in a socialist revolution under state capitalism possible. Er det mulig? Og konklusjonen du kommer med her, den klarer jeg ikke helt å få tilpasset, men den er vag. Du skriver følgende som konklusjon. Given the conditions indicated, and there are many, there will be no overt military intervention, altså fra Sovjet mot Polen. Det var problemet på 80-tallet som vi husker. I do not... think that is just wishful thinking. There will be pressure, but that is not the same. A possible result, far from what is today seen by the Western powers, might even be a strengthening Eastern Europe, even including the Soviet Union. So let us end
in the only possible way, but with the somber undertones of what saying he vibra verra. Jeg klarer ikke å finne det, at det peker hen mot. Men jeg har ikke lest av det du nevner som jeg burde ha lest, skjønner du, men det har jeg ikke lagt. Vi kommer tilbake til det. Takk skal du ha. Ja. Galtung vil få anledning til å svare på de direkte utfordringene, og etterpå så åpner vi for spørsmål og debatt fra salen. Erik har altså helt klart ikke hørt hva jeg sa. Jeg snakket om prognoser, og på slutten la jeg fram i hvert fall 10 forslag om hvordan man kunne motvirke de negative prognoser. Altså self-denying predictions, selvfornektende predictions. Jeg sa også at jeg ikke så overbevist om at dette kommer til å skje. Det sa jeg. Jeg sa også at jeg ikke så overbevist om at 17. mai 2014 takkes russerne for Kiev-freden. Det vil altså skje noen dager. Jeg er ikke overbevist om at Erna Solberg kommer til å bygge det i sin tal. Jeg er til og med temmelig overbevist om at Siv Jensen kommer ikke til å gjøre det. Og hun er jo de facto utenriksminister. Jeg vet hun har en annen jobb, men altså hun er jo vaktbikkja som passer på at Norge er USA trofast. Erik, jeg tror du gjorde en dårlig jobb i den forstand du ganske enkelt ikke hørte etter. Og jeg hadde lyst til å si, man skal gjøre prognoser. Kan man vite noe om fremtiden? Jeg kan replisere jo og si, kan man vite noe om fortiden? Vi reviderer jo historien hele tiden. Vår historieoppfatning er ikke å bygge på tidligere historiker, det er å introdusere helt nye narrativer. Det er Thomas Kuhn som går igjen hele veien. Når vi så da legger frem et fremtidsperspektiv, så står vi på den samme usikre grunn som da vi legger frem et fortidsperspektiv. Det vil komme andre narrativer og revisjonister. Jeg skal nå legge frem hvordan jeg jobber. To måter å jobbe på. Den ene er kartesiansk, om du vil, og det er den som dominerer norsk akademisk liv. Den er basert på fortiden, og det er trendframskriving som er metoden først og fremst. Det er det norske ministeriet jobber med, og det bør man gjøre. Jeg er ikke på noen måte imot den, jeg bare sier at det finnes en helt annen metode. Den er betydelig eldre, den kommer fra taoismen i Kina. Den har også visse buddhistiske trykk. Og de to stikkordene er ikke trendframskrivning, men det er holisme og dialektikk. Du prøver å identifisere det holon som det du er interessert i er innenfor. Når det gjelder den norske ensomhet som jeg snakker om, og oppsmuldringen, oppløsningen av samfunnet, så er det holon jeg snakker om også det vestlige samfunnet. Jeg kom inn på Frankrike som et eksempel, selv om jeg var uenig i den teoretiske grunnlaget for det. Når det gjelder utenrikspolitikk, er det selvfølgelig hele kloden som er holon. Og jeg la frem mine forestillinger om norsk dypkulturs oppfatning av øst, syd, vest og nord. Jeg innbiller meg altså at i de 60 år jeg har arbeidet med dette her, så har jeg sagt noe viktig om norsk oppfatning av det. Så kommer dialektikken. Identifisere de viktigste motsetningene. De er bare gryende små spirer. Jeg har altså da behøvd se på innenriks-Norge, satt fingeren på ensomheten. Motsetning mellom menneskelig lykke og velvære på den ene siden, og på den andre siden den ubotlige ensomhet. Ikke sjelens ensomhet i Strindbergs betydning, men kroppens, sinnets, åndens ensomhet, totalt sett. Og jeg har satt fingeren på et samfunn som smuldrer opp ved å overgi seg til EU gjennom EØS-samarbeidet. Jeg nevnte altså nasjonalstatens oppløsning i det regionale. Ved å oppløse nærsamfunn, ved å kaste bort den mulighet som ligger i det kommunale lokalsamfunnet. Jeg har satt fingeren på det. Det andre kan sette fingeren på andre ting.
Erik har satt fingeren på en del ting, for eksempel Finansdepartementets måte å arbeide på. Og det har jeg vel fremhevet mange ganger, at det er altså klattebevilgninger per år, og ikke langtidssiktige bevilgninger. Men av de prognosene som jeg har gjort, var det 1961 ungdomsopprør. Ingen har sagt om det på det tidspunktet. Hvis man leser, gidder lese det kapittel jeg har skrevet om, kan man se hvordan jeg har jobbet. Jeg forutsa altså Berlinmurens fall, i 1980. Det er ikke den artiklen du snakker om. Det er en artikkel som er mer preskriptiv enn prognostisk. Det jeg håper på var et Europa som kunne være to Europa. Et som er vestlig, kapitalistisk, demokratisk, og et som er østlig, sosialistisk, demokratisk. Understrekk ordet demokratisk. Jeg tilhørte de som trodde på at du kanskje kunne få en forbundsrepublikk, Tyskland, som bestod av tre deler. En del som var Vest-Tyskland, kapitalistisk, demokratisk, og en annen som var sosialistisk, demokratisk, og at begge utvikler seg videre av hovedstaten etter begge. Vel, Günther Grass stod på det standpunkt, Walter Scheel stod på det standpunkt, og jeg er veldig ofte i Tyskland, og hadde veldig nær kontakt med toppskiktet. Og det var en rekke som stod for det. Vel, vi tappte. Det var ikke det som skjedde. Det var artikkel nummer 23 i Bundesrepublik Deutschlands forfassung, som altså da åpnet for det tydelige DDRs innlemming i Vest-Tyskland, på Vest-Tyskland premiss. Dermed gikk de glipp av diversitet, og de gikk glipp av sublimelse. Og de laget seg en stat etter ett mønster, i stedet for å kunne ha den enorme styrken, og ha både Tyskland og Europa, et Europa som hadde mange folk. Jeg tror altså veldig på mangefoldet som en styrke. Og jeg tror ikke at det Norge som etter mitt skjønn smulder opp, og at den ensomheten blir styrket. Jeg forutså, altså Berlinmurens fall, jeg forutså den økonomiske krisen i 1987. Flere måneder på forhånd, det var ingen som snakket om det. Jeg hadde altså den enorme fordelen at jeg ikke var økonom. En kolossal fordel. Så for meg var motsetningen mellom en galopperende finansøkonomi og en stagnerende realøkonomi. Hvis du har en stagnerende realøkonomi og en galopperende finansøkonomi, så får du et gap. Det gapet kan løses ved at finansøkonomien går ned. Jeg produserte det fram på krisen i 2008, og forutsatte en del år på forhånd. Og jeg kan gjerne dele dere de kriser som kommer nå fremover, de årene fremover til 2020, økonomisk. Det blir mange, noen av dem rammet Norge, og Gro Harlem Brundtland sto da frem på den amerikanske plattformen at DNB er too big to fail. Jeg forutså 9/11. Påses enkelt. Jeg forutså det faktisk på norsk fjernsyn. Av alle steder. Det var ikke nok i august året før. Det skjedde. Men jeg forutså det. Altså var det da en motsetning som jeg satte fingeren på. Og det var motsetningen mellom statsterrorisme og terrorisme. Når USA intervenerer på den måten de gjør, til dels med støtte fra leder av imperiet, hvor jeg altså nå har fremhevet at Norge er et av de meget få land som fortsatt er villige til å drepe for USA. Dette forutså jeg, fordi det er utenkelig at du kan drepe i så mange land uten at det oppstår noen som tenker tanken det kunne være aktiv med ditt hevn. Kunne være interessant. Og de vet hvordan et norsk flagg ser ut. Og Norge har drept ganske mange i Afghanistan. Det kan kanskje hende at det er noen som ikke er overbevist om at drap kan unnskyldes ved at det er et demokrati som har fattet beslutningen. Det finnes ikke antydning til demokrati i norske utenrikspolitiske beslutninger. Det finnes noe som kalles hevet over utenrikspolitikken. Ingen konsultasjon, bortsett fra EU, det skal jeg innrømme. Skulle selvfølgelig hatt øyeblikkelig en folkeavstemning på viktige ting, som for eksempel å gå til krig med en diskusjon. Vel, om det kan det sies meget, jeg har da gjort en del forutsigelser som jeg er stolt av. Når disse forutsigelsene er negative,
legge det alltid frem med forslag til hva som kan gjøres. Så det da linjen. Jeg står på trendframskriving, og jeg står på holismedialektikk. Jeg har nå fått av den ære å bli en sjefsrådgiver for den største tenketanken i Kina på kinesisk utenrikspolitikk. Vi går da veien rundt, holistisk og dialektisk, for å finne hvordan Kina kan ha en positiv rolle. Jeg har en tilsvarende jobb når det gjelder å være æresdirektør for Kinas største institutt for kulturell dialog. Og så kommer det som forsamlingen kanskje ikke vil tro. Plutselig kommer det en e-post fra Joint Chiefs of Staff i Pentagon. Det er obersløytnant ditt og noe. Og altså sier at vi har lest med stor interesse av det du sier om better solution orientation than victory orientation. Vi er ikke nødvendigvis enige med deg, men vi er veldig interessert i det, og innbetyr dialog. Jeg tar imot med glede. Jeg kan ha dialog med kinesiske utenrikspolitikere og Pentagon-toppfolk. Jeg har altså aldri fått noe sånn e-post fra norsk utenriksdepartement, men det har vært også et problem. Jeg ville ha unngått en del ting, jeg får bare nevne et eksempel. Unnskyld, jeg kan ikke unngå å ta opp navnet, jeg har det tre. Treholdt og Evensens oppdrag var å vise at man ikke kunne forhandle med sånt. Det var ikke skriftlig, men det var underforstått. De forholdte oppdraget ved å komme frem med et forslag. Forslaget var ikke bare gråsonen, det var en bagatell, men økologisk samarbeid. De innførte økologisk tenking i sovjetisk fiskeripolitikk. De gjorde ikke dant av det. Men de sviktet Norge. Vil ikke levere det klare bevis på at man kan forhandle med sånt. Og hva skal man gjøre da? Ja, det er klart, det kan jo bare være en forklaring, men at de er betalt for at de er spioner. De trodde ikke på det selv. Ingen av dem som anklager for det trodde på det, granskingskommisjonen har sagt. Det finnes intet bevis for at han muntlig eller skriftlig har overlevert 91-94 informasjonen til russene. Kunne de ikke gå løs på Evensen, han var for populær. Og i stedet for å gå løs på Merra, så stod de på skjekene og ga ham 20 års fengsel. Det samme som de ga for Breivik for å ha drept 76 personer. Det er en skandal uten ikke. Treholdt har lurvet til sider. Han er min venn, og han vet at jeg sier dette. Han svar var ikke så veldig begeistret for uttrykket. Lurvet til slusket til sider. Og jeg anbefalte at han skulle rett og slett gjennom sin forsvarer forlange seg anklaget etter den offentlige tjenestemannsloven. For å ha brukt tjenestemannsloven. Det kom til slutt, men det kom for sent. Der står vi altså noe som kaller seg en rettsstat. Hvor altså Willoch og Gro Harlem Brundtland, selvfølgelig de som skulle vært anklaget, men eneste gang. For å ha sendt ham på Forsvarets høyskole for å prøve å få lukket ham til å levere beviser for at han overleverte viktige ting. Så kommer det altså da en hemmelig rapport, som jeg selvfølgelig fikk adgang til. Altså, Norge er et lite land, så de hemmelige rapporter de finner sin vei. Det er altså da den komiteens toppkomite som går gjennom alle forelesninger han har hørt. Og så sier de da hvilke viktige opplysninger som det er klart. Så konkluderer hver forelesning med følgende sats. Ikke et øyeblikk er vi i tvil om at han overleverte dette. Ikke et øyeblikk er vi i tvil om at han overleverte dette. Ikke et øyeblikk er vi i tvil om at vi overleverte dette. Jeg husker selv den neste rapporten. Det var ganske mange sånne forelesninger. Jeg tenkte at de må da ha et eller annet punkt med hvorfor det ikke er et øyeblikk er i tvil. Kanskje. Det var foreslått et fjerde medlem til den komiteen. Det fjerde medlem ble avvist av den norske sikkerhetspolitikken. Som en fare for Norges sikkerhet, og det fjerde medlem heter Johan Galtrup. De ville ikke sluppet gjennom meg, men jeg er ikke det minste redd for de personene der. De ville ikke sluppet gjennom meg. De ville ikke gjort. Så her er det altså et system som ligger akkurat på urettsstatens premisser i en skandal. Som da dette ble tatt opp i 1985 på et møte i universitetet, så hadde jeg en prognose. Jeg slutter nå med mitt prognosemarked. Dette problemet vil Norge kjempe med i 50 år. 25 av de årene er gått. 30 av de årene er gått. 20 år igjen.
de som ikke var helt hjemme med meg, sa at det var vel litt mye galtun. Vel, jeg slår på. Nå er det spørsmål om hvem som lever lengst. Willoch, Brundtland eller Treholt. Den overlevende vil vinne. Ja, takk. Da går vi over til... til salen. Jeg skrev først opp Lindstad, Trond Lindstad, nederst. Har du stemme som bærer, eller vil du komme opp til talerstolen? Jeg får stemme bærer, og jeg tenker veldig kort. Jeg har fortsatt at Trond Lindstad om å ta hendene til kampen, og samtidig at jeg den israelske stat vil bestå, det israelske regime vil falle. Få har ødelagt så mye for Israel som Netanyahu og Lieberman. Prognosen er at regimeendringen kommer delvis innenfra, delvis utenfra. Min prognose er at den kommer fra kvinner i Israel. Jødiske kvinner er bærere av den jødiske nasjonen, fordi definisjonen på en jøde er en som har en jødisk mor. De behandles jævlig i Israel. Da sionismen ble konstruert, moderniserte de språket. De definerte et territorium som de skulle begynne med. De laget en armé. Men det religiøse grunnlaget var ortodox jødedom, hvor kvinnene er halvmedlemmer. Jeg har vært 40 ganger i Israel, for jeg har vært 40 ganger i Midtøsten og prøvd å megle uten noen som helst suksess fra 1964. Jeg er ikke den eneste som ikke har fått suksess. På slutten av alle sånne workshops i Israel, jeg har vært på toppen og på bunnen og sidelengs og alle mulige ting, jeg har snakket med meget kjent mann. Kommer det alltid til meg kvinner og sier du, Galtung, det var veldig interessant det du sier, og ditt forslag 1-2-6-20 står veldig sterkt som en løsning. Men du tok ikke opp kvinnenes situasjon. Kan vi ha et møte i aften? Jeg har vært gjennom det gang på gang på gang. Der kommer de. Jeg aner på horisonten en 29-åring, hun er nå 29, som 35-åring eller 39-åring, vil hun slå til. Jeg har forelsket henne, jeg har fått min kones tillatelse. Men hun sier at hun gjerne ser litt nærmere på tingene når hun blir 39 og sånt. Nå er det litt, ta det opp litt revisjon. Det er prognose nummer 1. Prognose nummer 2 er at det er 3 faktorer utenfra som gjør at regimet faller. Faktor nummer 1, den stadige delegitimisering av det nåværende Israel og legitimisering av Palestina. FN-avstemningen hvor Israel, USA, bare fikk 9 stemmer mot 131 og 41 som avholdt seg, og hvor jeg er takknemlig for at Norge stemte positivt, var et fantastisk eksempel på hva som skjer hvis du slipper internasjonalt demokrati til. Og USA og Israel hadde bare 3 egentlige tilhengere, for 4 av de andre som stemte for dem var marinebaser i Stillehavet. En skandal uten lik. Det er helt klart at det ble altså da en non-member observing state. Abbas sendte nye 15 søknader. Jeg skal gå opp for at de blir innvilget alle sammen. Hvis Norge ønsket å bidra til fred, vil Norge i morgen anerkjenne Israel? Inviterer ambassadøren. Jeg er ikke helt sikker på at Norge kommer til å gjøre det. Jeg er helt sikker på hva Siv Jensen kommer til å si. Du, jeg kan skrive talen hennes på forhånd. Jeg har fulgt henne med stor interesse. Men jeg er jævla dyktig for øvrig. Veldig dyktig. Altså, jeg har en viss sånn beundring for mennesker som står med meget fjernt, men bare liksom evnen. Evnen. Ok, ferdig med Siv.
Norge kunne da si, vi vet jo ikke grensene. Ja da, men dere har trent dere ganske bra på å anerkjenne Israel, og dere aner ikke hva Israels grenser her. Jeg skal si dere at det finnes ganske mange Israel som mener at det ligger i 1. Mosebok 15:12. Fra Nilen til Eufrates. Den folk, den type folk som stemmer på Netanyahu liten. Så er det da de mer beskjedene som ligger grensen mellom Jordan og Irak, og så er det de helt beskjedene som ligger ved Jordan. Alt dette er uakseptabelt. Totalt uakseptabelt. Norge kunne anerkjenne Palestina, så tar vi grenseproblemet senere. Det som skjer er delegitimering av Israel, legitimering av Palestina. Skjer med grunnfart. Punkt 2. BDS. BDS virker. Boycott, divestment, sanctions. Det virker. Det nåværende regime, som jeg anser for kolonialistisk, rasistisk, det nåværende regime er livredd for. De er også livredde for legitimering. Det kommer tredje punkt. Et eller annet sted langs denne veien inn i fremtiden ligger et prognosepunkt. Og det er den dagen Washington sier, Israel, you have become a liability for us. You change, or we drop the support. Holdningen til Israel i amerikanske medier har snudd enormt de siste 4-5 årene. Selv i New York Times. Snudd enormt. Kerry ble rasende på Israel og kokte over. Måtte da trekke tilbake dagen etter og slike ting. Kokte over en gang til. Jeg kjenner landet temmelig godt. Har bodd nok så mye der. En leilighet i Washington og følger med i detalj og alt sånt. Og blir konsultert ganske ofte om ting. Det kommer til å komme, vil jeg tro, i løpet av en 5-årsperiode. Den tingen der. Det er bare slutt med dette regimet. Det som er jobben for oss alle er å tviholde på et anstendig Israel og støtte det Israel. Palestina, recognized. En tostatløsning, men med israelske kantoner på Vestbredden og palestinske kantoner i Nordvest-Israel. Kan jeg gå i masse detaljer, det vil jeg ikke gjøre. En seksstatsløsning, et Midtøstens fellesskap, basert som modell på det europeiske fellesskap 1. januar 1958, av Israel med de 5 arabiske naboene. Altså Libanon, Syria, Jordan, Palestina, anerkjente Gud. Og nå, punkt 20. Et som vi har, OSSE, Organisasjonen for sikkerhet og samarbeid i Europa. Når man har organisasjonen for sikkerhet og samarbeid i stats. 1-2-6-20 er mitt fredsforsøk. Det ligger så nær det akseptable at israelere beskylder meg for å være antisemitisk. Israelere samles når det er fare for fred, for krig og fare for frihet. Det var en som la frem et forslag en gang. Han het Folke Bernadotte. Vi vet hvordan det gikk. Min forbrytelse er å legge frem noe som kunne bli antatt. Det er altså ikke en prognose, det er rent preskriptivt. Men prognosen er at det går i den retningen. Kort spørsmål, langt svar. Beklager. Det er det jeg står på. Så får da følge med. Jeg er ved god helse, så man kan knipe meg i 90-årsalderen og si at ja, det gikk jo ikke sånn dager. Ja, mitt navn er Knut Vidar Paulsen. Jeg bygger på et verdigrunnlag, og det er naturhumanisme. Det har vært de organisasjonene som jeg også har ledet av, som har vært Den Norske Fredskomité, en stiftelse som heter Natur og Kultur, og nå Nordahl Griegs Fredsfond, vi har brukt det som grunnlag for våre uttalelser som vi har sendt til norske myndigheter siden 1997. Og det har blitt, begynner å nærme seg 500 uttalelser til forskjellige regjeringer i forskjellige politiske spørsmål som omfatter ganske brede samfunns, eller områder av samfunnspolitikken. Det har vært vår stemme, og jeg tror det er nødvendig at det flere spiller inn til det politiske apparatet.
arbeid. Jeg har også skrevet og anklaget bedt om at statsminister Jens Stoltenberg og daværende forsvarsminister Farmo ble stilt for riksrett. Det har ikke ført til noe annet enn at vi har fått da et brev fra konstitusjonskomiteen hvor vi har besluttet at dette brevet ikke behøves å legges fram fra Stortingets presidentskap til Stortinget. Så da må vi gjøre noe annet. Det som jeg også har gjort, og det har jeg lyst til å fortelle i dag, det er, nå skal jo Jens Stoltenberg begynne i en ny jobb. Og jeg møter veldig mange av og til som sier at ja, det er jo fordi at han bomba i Libya og så videre. Ja, det er klart at det er kanskje en del av sammenhengen. Men det er også andre ting. Fordi at den rollen, den må jo håndtere hva som beveger seg i opinion, eller hvilke spørsmål som blir sendt på den politiske dagsordenen. Og derfor så tok jeg meg den frihet i dag til å skrive et brev til Stoltenberg, hvor jeg ønsket han, hvor jeg gratulerte han, og hvor jeg ønsket han lykke til. Og det jeg ønsket først og fremst, det var at til neste år, hvor det er 40 år siden Helsingfors-konferansen, at det holdes en ny slik konferanse i Europa. Dette spiller opp litt i forhold til det som Johan Galtung tidligere har nevnt. For det er spørsmål som vi har jobbet med i ganske lang tid, og det er dette at du får til tillitsskapende tiltak i forhold til de militære konstellasjonene som både NATO og CSTO er. Det har vært samøvelser, noe, men de har ikke kommet dit hen at det som har vært avtalemessige forhold tidligere, at man skulle varsle øvelser, det har ikke kommet dit hen at det har blitt avtaler som går på det å redusere omfanget av øvelser. Og det har vært store militærøvelser i øst, og det har vært kanskje litt mindre militærøvelser i vest. Men det har også vært fellesøvelser. Blant annet så har Finland, Norge, Sverige og Russland hatt flere fellesøvelser i nord. Og Norge, USA og Russland har hatt en felles marineøvelse for noe over et år siden. Dette kan jo høres rart ut hvis man tenker på en verden som er på en måte delt i to, men den er jo ikke nødvendigvis det. Fordi at i begynnelsen på 90-tallet så ble det jo innbudt og inngått også avtaler om russisk leveranse av olje og gass, både til Europa og til statene. Og dette perspektivet her, det er jo også noe som er bevegelser i forhold til det som går på det mer militære siden. Men det som var og nå skal jeg slutte, og det som var hovedpunktet mitt i det som henvendelsen til Jens Stoltenberg i dag, det var det at fokus bør endres, og fokus bør gå i forhold til tillitsskapende tiltak, til avmilitarisere relasjoner, og det må fylles med et innhold. Og det innholdet er for meg veldig enkelt. Det går på å avskaffe arbeidsløshet innenfor en euroasisk område. Det går på å avskaffe fattigdom, og det går på å sikre en utvikling i klimabalanse. Og det er det fokuset, hvis du skal ha et nytt perspektiv, som må være innholdet. Hvis ikke, så blir det en repetisjonsøvelse av det som var gode anslag på
slutten av 60-tallet, nei, slutten av 70-tallet og på 80-tallet gjennom FN-rapportene. Ja, takk. Takk, selv om det var interessant, så må vi be om at dere har kortere innlegg. Skal jeg et forslag til dagsorden? Ja. Innlegg 2 minutter og svar 2 minutter. Det er greit. Det synes jeg også. Kan Kjell Dale, og så kan du med blå skjorte deg. Ja, deg, ja. Gjør det. Grøvan sa at poenget var ikke å ha rett i ettertid. Poenget var å tenke kreativt og innovativt. Og det er et godt poeng. Men hvis en tenker kreativt og innovativt, så hender det jo at en ofte får rett i ettertid. Og det har vi jo fått noen eksempler på av Galtung her. Jeg var i Budapest i 1990 på verdenskonferanse i World Future Studies Federation. Da var nettopp muren falt, som det var spådd av en herværende person. Alle var i ekstase over demokratiet og idyllen som nå var kommet Østeuropa til del. Alle unntatt en. Johan Galtung var der. Og måtte helle malurt i begere og minte om de tradisjonene som fantes i mellomkrigstider, med skarpe motsetninger mellom disse nasjonene, med skarpe motsetninger innen, med brunsvidde tendenser. Og hva skjedde? Vi fikk krigen i Jugoslavia, selv om det for så vidt var et land som ikke tilhørte Østblokken i den forstand, så var det en del av denne her bølgen. Og vi fikk ikke minst de sterkt nasjonalistisk, aggressivt nasjonalistiske bevegelser, akkurat som det ble påstått. Det var ikke noe spesielt populært budskap, men det var kreativt, det var innovativt, og det ble riktig ettertid. Selv var det, det ble ikke tid til å gå inn på det nå, men jeg var på konferansen som representant for noe som heter Alternativ Fremtid-prosjektet i Norge, som med støtte fra staten drev å jobbe med alternative fremtider, så hvor det sosiale og miljømessige hensyn skulle være viktigere enn økonomisk vekst. Oppsummering i en setning. Vi prøvde på veldig mye, og vi fikk det litt grann av. Kan jeg få en replikk til? Ja. Nei, jeg venter hvis du får det, men jeg tar det med en gang. Ja. Det stemmer helt det du sa om Budapest. De østeuropeiske land som var under til del sovjetisk kontroll hadde alle med unntagelse av Tjekkia og Polen en fascistisk-nazistisk bakgrunn. Admiral Horthy i Ungarn var en ren fascist. Det var ikke slik at man befridde land som var latente demokratier og den demokratiske fortid. Man befridde land som hadde samarbeidet med Nazi-Tyskland. Det var grunnlaget, og min prediksjon var at vi kommer til å se det spesielt i Ungarn. Grunnlaget for min negative holdning var nettopp at det ble holdt i Budapest. Fordi jeg visste nok som eget om Ungarn, og Horthys enorme popularitet. Vi ser det i dag, i Ungarns utvikling. Nøyaktig det, jeg tenkte på. Ja. Deia. Ja, Finn Bjørn Agrund. Jeg er med i noe som heter Besteforeldres klimaaksjon. Og det som jo er et faktum da, det er at vi baserer oss på det som desidert største forskninger, framtidsforskninger som verden hittil har sett. Altså all den klimaforskningen som skjer i regi av FN, tenk å si det mye om det. Men det som unner meg litt, det er jo at vi her har ganske solid naturvitenskapelig forskning, som sier en masse om hva slags fremtid vi nå ser ut til å ha for oss. Det er noen alternative scenarier som Erik var inne på. Men dette har jo først og fremst overslag til det samfunnet, til det sosiale relasjonen, at det får en mellom land. Og det har dere knapt. Erik var litt inn på det, en liten bitetning en gang. Det er ikke det interessant, for det er helt for et klima som er oss. Eller hvorfor ikke?
flere kort. Elektriske biler og skutere fyller i dag Kinas gater. Samtidig har du en uanstendig og uforsvarlig bruk av kull. Det er ganske interessant å gå på gatene og ha lydløs trafikk rundt seg. Norge kunne switche til det. Norge kunne la oljen ligge der den er. Den ligger godt der den er. I stedet er det et kappløp om å få drillet opp mer og få solgt enda mer. Hvis du legger sammen norsk forurensning, ikke den lokale i Norge, den er faktisk liten, det er et lite land. Men ved å stille all denne oljen til disposisjon og transportere den med oljedrevne skip, og dividere det med fem millioner nordmenn, er Norge det verste i verden. Og passerer USA. Jeg synes det er en skam, og jeg synes det er hyggel å prøve å arbeide med regnskog og plante regnskog. Blant annet fordi den regnskogen også tar mat fra de som trenger maten. En alvorlig ting. Men dette har jo da vært gjort av norske regjeringer for å slippe å gjøre noe som blir upopulært i Norge. Det øfte kunne vi ta, og vi kunne gå foran. Det er ikke så veldig mye tro på at det kommer til å skje. Men altså, de prediksjonene som vi har fått av FNs klimautvalg er jo veldig viktige. Og denne 2%-grensen er jo klart at det foreligger ikke nok kraft til å opprettholde den. Men det kan skje ved den type tiltak jeg nevner. Og overgangen til elbiler vil jo være viktig. Jeg synes derfor det er helt utrolig at ikke Norge finansierer norsk fabrikk av elbiler. Altså Troll. Og at ikke det kan få skikkelig flyt. De som kjøper elbiler har fordeler avgiftsmessig. Og jeg hørte fra en som transporterte meg i en elbil til dette møtet, at utgiftene driftsmessig når det gjelder drivstoff er ca. 20% av bensin. Skulle være sterke argumenter i og for seg. Med andre ord, her er ting hvor man kan ta veldig mye kraftig betalk. Spørsmålet er om vi har en handledyktig regjering som er i stand til å gjøre det. Takk. Vil dere ha replikk eller... Ja, ok, Erik. Veldig kort. Jeg tror det tema som du reiser, Bruna, er veldig, veldig viktig. Og det vi ser i norsk offentlighet er jo at mye av det som skjer på energiteknologifronten, mye av det som skjer i utviklingen av alternativer og andre typer måter å drive på skolen, for eksempel, det er veldig lite present, og man går ikke veldig mye inn i dette. Og bare et eksempel, fusjonskraftverk, hvor du kan på en måte gå inn og så etablere i hagen din en liten kraftverk. Det er nesten sånn tilsvarende visjonene for atomkraft på 50-tallet, men bare at det er en helt annen type. Det er så mange teknologier som står rett foran gjennombrudd, som man aldri diskuterer i offentligheten, som man ikke er villig til å gå inn på, som kan få utrolig radikale konsekvenser. Og så er det deg, da. Mitt navn er Benjamin Baker. Jeg jobber ved Fridtjof Nansens Institutt her i Oslo. Og har et spørsmål til, ingen til hele samlingen, spesielt til professor Galtun. Jeg vil egentlig prøve å trekke debatten litt lenger nærmere hjem, og det går inn på det sikkerhetspolitiske aspektet, særlig. Det blir jo et litt sånn back to the future spørsmål, men som har blitt nevnt, så er det jo ofte der man finner de beste prognosene for fremtiden. Og det dreier seg om det nordiske samarbeidet. Det har vært mye snakk om at USA er Norges viktigste allierte enda. Og som du sier det sa, så er det de sterkeste tar det de kan, og de svakeste biler det de må. Spørsmålet mitt er da, hvordan for Norge å kanskje etablere en motpol, eller om ikke noe annet, i hvert fall en slags positiv påvirkningskraft på USA og den større vestlige alliansen gjennom et dypere nordisk samarbeid. Hva tror du er prognosen for dette? Tettere nordisk samarbeid på den internasjonale arenaen. Vil dette være positivt eller negativt? Vi tar de fem viktigste nordiske land, og vi holder Åland, Færøyene, Grønland og utenfor. Så er det klart at hvis du har tre av dem som medlemmer av EU og to av dem utenfor, så er muligheten for samarbeid ikke så stor som den var.
du ser på det fra et NATO-synspunkt, så er det altså tre av dem medlemmer av NATO, og to av dem ikke. Det er ikke et totalt sammenfall mellom disse. Men det er et viktigere spørsmål. Jeg er jo enig med deg, og jeg har vært enig i det, og jeg har selv arbeidet og jobbet med det. Spørsmålet er om Norden har noe å by på. Vi har den nordiske modellen. Vær oppmerksom på hva den norske modellen er. Den er krystallklar, den er veldig, veldig dyktig. Og etter mitt skjønn veldig glad. Den består rett og slett i følgende et trepartssamarbeid. Mellom det som kalles arbeidsgiver og arbeidstaker, som kanskje bedre kunne kalles arbeidskjøper og arbeidsselger, og staten. Og det de er enige om er en økende kake, altså økonomisk vekst. Og filosofien er at det er lettere å komme til uenighet når kaken øker enn når den skrumper. Og setter staten på toppen av dette og kommer med delingsforslag på hvordan vi kan fremme den økende vekst. Så kommer meningsmåling etter meningsmåling i befolkningen som sier at vi er ikke interessert i det, vi er interessert i mer fritid og kultur. Et bedre liv. Jeg kunne kanskje si et lykkeligere liv, for det er akkurat den type ting denne boken handler om. Altså ganske enkelt, det er ikke dette som interesserer oss lenger. Møte på døve ører. Du får hovedoppgjøret hver år, og du får da beretning fra statsministerens kontor om kakeøking og delings og proporsjoner. Litt sånn slåsskamp om noen prosenter i modellen her. Den modellen er akkurat motsetningen av den modellen som mange av oss er interessert i. Nemlig at vi hopper for eksempel fra økonomisk vekst til sosial vekst. Vi hopper fra materiell vekst til åndelig vekst. Vi gleder oss over de fantastisk mange ting vi har. Vi gleder oss over livet. Det er ingen sjanse overfor den norske modellens gjennomslagskraft. Og du har det samme i Danmark, Sverige, Finland og Island med litt varianter. Jeg vil legge til et punkt. Det landet, ja, dette er jeg 95% sikker på, men det er ikke høyt tall det. I Sør-Trøndelag høsten 1944, en William Colby som senere ble direktør for CIA. Og hans oppdrag var å forklare det norske Arbeiderpartiet at deres politikk var gal. Og at han hadde nok dokumenter til å sørge for en riksrett som ville gjøre det mulig for Norsk Arbeiderparti og regjeringsmakt. Da Norge ble angrepet 9. april 1940, var Tyskland alliert med Sovjet, og Norsk Arbeiderparti hadde et nært vennskapsforhold til Sovjet. Det hadde brutt med Komintern. Aldri brutt med. Og det som var William Colbys budskap var at vi forlanger følgende ting. Punkt 1. Dere bryter forhold til Sovjet. Punkt 2. Dere forstår at det er USA som er deres ledning. Punkt 3. Dere har nå en skikkelig motstandskamp mot tyskerne, ikke den lunkne kampen som DNA hadde, og som overlot motstandskampen i Norge til kommunistene og høyrefløyen. Dere tar det opp skikkelig, og hvis dere finner noen som har interessante opplysninger om Sovjet, så overlever dere dem til oss. Vel, jeg har hatt en del kontakter, jeg har selv vært medlem av det partiet, ungdomsfylking. Men jeg har grunn til å tro at dette stemmer. Og at det norske Arbeiderpartiet arbeider etter de punktene. Og greide altså å få SV og SP med seg på galskapen. Og at dette er én faktor som ligger bak en viss oppnevnelse til generalsekretær. Når jeg nå sier at jeg tror NATO går i oppløsning, så kunne jeg jo kanskje savne et spørsmål om hvorfor jeg tror det. Gjerne si det. I 1994, da NATO hadde eksistert fra 1949, ble politikken omlagt fra verden som teater, og fra en forsvarspakt til en intervensjon. NATO var en forsvarsallianse dirigert av artikkel 5. Artikkel 5 kom aldri til anvendelse. I 1992 allerede erklærte NATOs generalsekretær at den nye fiende heter Island. 1992. Island finnes mange steder og er ganske stor. Atskillig større enn lille Sovjet.
Altså sto vi overfor en ny situasjon, og dette nye NATO ble da gått ut. Dette nye NATO rykket inn i Afghanistan. Det ble en fiasko uten lik. En total fiasko. Vi hadde da ikke en tidligere norsk statsminister, men en tidligere dansk statsminister, som prøvde sitt beste og prøvde å være småstatssjarm og slike ting. Fra ham kom det en erklæring om at kanskje var dette vår siste intervensjon. Hvorfor det da? Ja, fordi de oppfattet at NATOs instrumenter var helt inadekvat overfor de problemene de hadde, inkludert de instrumentene som Norge hadde. Så kommer da jeg og har dialog med Taliban. Det er ikke så vanskelig å få til. Jeg har bare lyst til å nevne for forsamlingen når jeg spør dem, du Talib, hvordan ser det Afghanistan ut som du har lyst til å bo i? Det er mitt åpningsspørsmål som regel når jeg megler. Kommer det tre svar? Og dere må gjerne bare lukke igjen ørene, behøver ikke høre på det jeg sier nå. Hva er det strykt ut? Hva er det galtens fantasier og slike ting? Svar nummer én. Dette er et 98% muslimsk land. Vi er ikke spesielt nervøse overfor kristendom og jødedom. Absolutt ikke. Det er religioner av kitab, av boken med stor del. Sekulariseringen er vår fiende. Og de landene som angriper oss, gir oss drikkevann som ikke har vært velsignet av Allah. De laver skoler som er sekulære. De prøver å sekularisere oss vekk fra islam. Vekk med det. Det er ikke tale om at vi godtar det. Punkt 2. Dette landet er ikke en enhetsstat med hovedstad i Kabul. Det er en løgn som vestlige folk tror på. Dette landet har 25 000 selvstendige og fattige landsbyer og 8 nasjoner. Dette land kan bare være et land. En løst sammenknyttet forbundsstat. Kabul bør nedlegges. Så finner vi et lite sted hvor hovedstaden kan være. Punkt 3. Vi vet det var det nok. Og det fantes en torggeograf, meget kjent, som i 1904 ga ut en bok om betydningen av å beherske Afghanistan. Denne boken ble yndlingslektyre for vestlige, inkludert russiske geopolitikere. Stopp det. Vi har vært hjemme der nok. La oss være oss selv. Vel, jeg har ingen vanskelighet med å godta de tre. Jeg har selv meglet mellom faksjoner i Afghanistan 2001 i Peshawar. Da opplevde jeg noe ganske interessant. Vi kom frem til en fempunktsløsning i februar 2001, jeg skal eksitere. Min erfaring, unnskyld at jeg sier det rett ut, er at nordmenn er ikke løsningsinteressert. De er interessert i å vite hvem de skal holde med. Så de holder altså med en Dalai Lama som sto på CIAs lønningsliste i mange år, og som har null sjanse i Beijing. Det vil aldri bli noen overenskomst, med mindre Dalai Lama tar avstand fra sin fortid. Det er forsamlingen din. Når det gjelder Afghanistan, så kom vi altså frem til en fempunktsløsning, så sto en tidligere statsminister opp i Peshawar i Pakistan og sa: disse fem punktene er kanskje det beste jeg har sett, men det har ingen sjanse. USA kommer til å invadere oss i oktober. Vel, fra februar til oktober er det 8 måneder. Det kom altså med en prediksjon om noe som kommer til å skje. Så jeg gikk ned til ham, jeg var leder for denne seansen, det var 100 mennesker i salen. Og spurte han, kan du si meg litt mer om det? Han sa, vel, jeg har det fra høyeste hold. Kom til meg i aften, skal jeg fortelle deg mer om det. Jeg kom til ham den aftenen, han hadde en stort kart over sitt elskede land, Afghanistan. Han var altså flyktning i Peshawar. Her ønsker de en base, og her ønsker de en oljeledning fra Turkmenistan til det indiske havet. Dette har de planlagt meget lenge. De bare venter på påskuddet. Jeg løftet på fingeren hans, og under fingeren hans stod det bakom. Den basen ønsker de for den kommende krig med Kina. De ønsker olje som kommer fra et vennlig muslimsk land. Turkmenistan har de bestukket nok. Oljeledningen kom i mai 2003. Basen kom i en gang. Det er det.
De skal altså nå trekke seg ut. De kommer til å beholde oljeledningen og basen. I en viss forstand vant de, var dette sånn måten. Den krigen var forberedt i hvert fall ett år før. Det har ingenting å gjøre med 9-11. 9-11 ble brukt som påskudd. Og Osama bin Laden ble utnevnt som den som hadde konstruert 9-11, også en total løgn, og ble henrettet. Dette er Norges store allierte. Hvis Norge kan finne seg til rette med å leve sammen med det landet der, så kan jeg bare beklage det. De kommer ikke til å gjøre det lenge. Derfor er altså min prognose at Norge kommer til å melde seg inn i EU. Når USA går videre nedover, hvis EU bare kan ha en del setninger om når russerne kommer. Det er ikke noen positiv prognose. Jeg kan legge frem veldig mye positive ting, men akkurat nå står jeg på det. Takk. Heretter så må også panelet holde seg til. Beklager. Men jeg blir jo tatt på en del punkter, for det er litt sånn replisert for deg. Arve Meisingseth, neste person. Se hvilken verden vi lever i. Først og fremst må være oppmerksom på din egen dypkultur. Altså de grunnforutsetninger som ikke står til diskusjon, for du er ikke oppmerksom på dem selv. Vi har altså lagt fram to forslag til hypoteser. Forslag om et bilde av verden delt i øst, syd og vest og nord. Gi opp det bildet der. Og det andre er dette med, i stedet for å endre på virkeligheten, og prøve å finne ut hvem du skal holde med, og så holde med ham, come what may. Gjennom. Prøv heller å, dette er slutt med det kommer ut, analysere verdens konflikter. Hva består motsetningene i? Hva er de målene som synes å være uforenlige? Hva kan du gjøre for å oppheve dem? Jeg gjorde Norge en gang en genial ting, og Gerhardsen var en hovedperson bak det. På den ene siden veldig betatt av den russiske revolusjonen, på den andre siden betatt av demokrati. Hva kom ut av dette? Ut av dette kom den norske blandingsøkonomien, velferdsstaten. Tok fra marxismen tilfredsstillelse av basisbehov, og fra kapitalismen markedet. Det ble ikke noe dårlig samfunn ut av det. Dette skjedde, det har ikke skjedd seg alt for ofte. Det gikk akkurat på 2 minutter. Takk. Anders? Det er et vanskelig spørsmål. Jeg tror forsker Iver Neumann har sagt noe vesentlig. Det er et behov for, det er en kollektiv enighet blant partiene. Men det skal være ro i sikkerhetspolitikken. At man, vi er et lite land, og vi skal være forsiktige med det. Det er en slags enighet om det. Det er vel SV som er det eneste partiet som har vært kritisk til det, og vi håper jo virkelig at de fortsetter med det, og at Miljøpartiet De Grønne kommer inn, og at det blir en bedre diskusjon, for nå er det ikke noen diskusjon som har noen som helst betydning. Men vi ser en dreining mot Tyskland, og det tror jeg er bra, uten at vi vet hva som går ut av det. Hva venter du av et land som i 400 år er dirigert av København? Så gikk det fra 1814 til 1905 år fra Stockholm. Venter du deg egentlig utenrikspolitisk uavhengighet? Eller kunne det hende at det som da skjer i dette landet, hvor er min nye mester? De galopperte til London med sin anglofili. Morgenstjerne ble ambassadør, og du fikk en anglofili uten like. Så gikk England nedover, ble svagt, og de hoppet vestover til Washington. Jeg tror ikke Norge tør. Jeg tror det er manglende mot. Det er manglende mot. Det er også noe av dette i Sverige. Det var en modig person som het Olof Palme. Han fikk sin straff. Den ene kulen som drepte ham. Det ble organisert, så vidt jeg forstår, av høyrefløyen av SÄPO, Säkerhetspolisen, og pensjonerte CIA og FBI-folk, som da finner en leiemorder som gjør selve jobb. Sverige dreide fullstendig og prøver nå å legge seg under. De har ikke meldt seg inn i NATO,
Men det ligger nok sånn ut. Det har dreiet. Jeg tror det mangler mot og selvsikkerhet. Sikkerhet. Dette er også en av grunnene til at jeg blir tildelt ikke bare antisemitisme, men arrogansesertifikater. Det har jeg mot det. Jeg sier hva jeg tror kan gjøre. Og jeg vet jo utmerket godt hvor det kommer fra. Det kommer fra den sosiale sikkerheten når man er født inn høyt oppe sosialt. Jeg er ikke redd for noen verdens ting. Dette gjaldt også mine venner Nils Kristi, Willem og Bær og alle de som tilhørte gullalderen i norsk sosiologi. En sikkerhet hos enkelte av oss grensene mot selvsikkerhet. Det gjaldt også min elskede venn Arne Næss. Vel, dette er et klasseperspektiv. Som til dels rammer meg selv, jeg bare legger det frem. Det finnes mye husmenn i Norge. Mange av dem sitter i utenrikskomiteen. Takk. Ein Andersen, kan du... Det er din tur. Hei, Sindre Fjellstad. Jeg har bare et par spørsmål til Galtung. Jeg lurer bare på, hvis du hadde vært politiker i dag, hva ville vært det første du hadde gjort for å forsøke å bedre nordmenns forhold til konflikt? Ja, til konflikt. Hvordan kan man forsøke å gjøre det forholdet mer realitetsorientert eller mer konstruktivt? Kan jeg hoppe på det med en gang? Ja. Jeg skal da legge frem noen som ikke er kjent, og de gjør det. Jeg kan enda dokumentere det heller, men jeg ble foreslått som norsk utenriksminister. Under en betingelse. Hvis jeg bare kunne endre mitt forhold til USA. Jeg sa da at det ville altså da ikke være Johan Galtung som ble utenriksminister. Så jeg sa mange takk, men ikke takk. Jeg står på det. Ettertiden har gitt meg rett i hva jeg har sagt om USA. På det tidspunktet lå de ikke på 242, da lå de bare og skvulpet på 180 leie. Når det gjaldt alle intervensjoner. Jeg kan gå gjennom dem i detalj. Jeg er nok så mye ekspert på det. Det står i en liten bok der som heter The Fall of the US Empire and Then What. Det er til salgs for 200 kroner, og du får fallet til det romerske imperium samtidig i del 3. Så du får fallet til to imperier for prisen for én. Ok, der står detaljer. Du kan lese fotnoter, og du kan få alle detaljer. Du vil oppdage en del ting du ikke visste. Men det vi frem til er at det er en annen måte å gjøre det. Det sitter i denne salen en som heter Synnøve Falldalen, som er lederen av et prosjekt som heter Sabona, sammen med Lars Tyholt, som også sitter der. Og vi har tatt den beslutningen at vi begynner med folkeskoleelever på grunnskolen. Vi underviser konflikthåndtering. Vi underviser det som vi kaller femmerskjema. At poenget er ikke om et landområde i Andesfjellene skal tilhøre Ecuador, eller tilhøre Peru, eller du deler de to, eller du gir det til ingen av dem. Men du kunne forvalte dem sammen. Og det er ikke noe spørsmål om du holder med Ecuador eller holder med Peru, men du prøver å finne kreative løsninger. Vi har da en rekke skoler i Norge som har hektet seg på dette. Undervisningsdepartementet har ikke støttet oss, det har heller ikke gjort det motsatte. Og det er stadig etterspørsel fra andre land. Russland, veldig interessert. Murmansk, Italia, Irland, Spania, og slike ting. Jeg tror man skal begynne der. Og det er en langsiktig jobb. Vi har lærebøker. Og foreldrene sier, ja, det er jo veldig fint at dere får ungene til å lære hvordan man håndterer konflikter. Og når så foreldrene krangler og sliter, og far slår i bordet, og mora gråter, så har de altså opplevd at unger som har vært gjennom dette her som vi tilbyr, sier, «Pappa, mamma, jeg tror jeg ser en løsning!» Og
det står i den boken som vi har skrevet, som heter «En flyvappelsin forteller», står det at boken egner seg for barn til å lese høyt for sine voksne. For å lære hvordan man løser problemet med to unger og en appelsin. Det er 12 forskjellige måter. De fleste greier bare 5 av dem. Ok. Det er altså da svaret. Det er ikke at vi ikke jobber med saken, men vi jobber med den. Det vil ta litt tid. Ja, takk. Jeg lurte på det du sa om at du har blitt stengt ute da, fra noen norske medier. Altså ikke person. Ja. Definert som ikke person. Det er jo en interessant posisjon å ha. Og det er ingen vanskeligheter i andre land. Overflemmes av tilbud og intervjuet. Kan jeg bare spørre, altså det er jo sikkert basert på helheten i det du mener også, men dette her, altså jeg ble oppmerksom på en konflikt for et par-tre år siden som blant annet involverte Human-Etisk Forbund, i hvert fall over der jeg leste om det, så lurte jeg på om det kan ha vært en eller annen slags utløsende faktor her, som var et eller annet, spesifikk ting du har sagt, og om du kan peke på hva du tror den eventuelt var, og om du angrer på at du sa den. Ok, det er to forskjellige ting. Altså det jeg refererte til, nemlig at Galtung må aldri opptre uimotsagt, det er fra 1954. Det er at han bør ikke opptre i det hele tatt, er fra 1984. Og det hang sammen med at jeg gikk ut og sa offentlig at jeg tror ikke på anklagen mot Arne Treholt. Man skal ikke se bort fra at han kan ha spionert for fred. Det var da erklæringen kom, at Galtung må ikke slippe til det hele tatt. Og vil være takknemlig for medier som ikke legitimerer Galtung ved for eksempel å fortelle om æresdoktorgrader, eller det jeg fikk i forrige uke, internasjonale sosiologi, høyeste særpris som kunne tenkes, til en sosiolog, Lifetime Award. Og det går da veien rundt, unntatt norske presse. Så altså det er greie sagt. Intet å gjøre med det som du nå kom inn på. Som er en fullstendig fordreying av ting som jeg sa i forbindelse med Breivik. Jeg har prøvd å forklare Breiviks synspunkter, men det som er mye mer interessant for meg er ikke det høyre ekstremistiske. Det er helt klart. Men at han tok hoppet fra en ideologi til å drepe. Og hvorfor gjorde han det? I den forbindelse sa jeg da en rekke ting som da disse humanistene, en av dem er en gammel satanist med et godt, solid psykiatrisk sambrudd bak seg. Og ikke en person som jeg har noen spesiell respekt for. Han bare snakker, han gjør det som jeg vil. Og ut av det kom da noe som da ble oppfattet som antisemitisme i Norge. Jeg står veldig sterkt på tre ting som har preget meg siden 1945 og siden jeg begynte med fredsforskning i 1951. Punkt 1. Hvordan kunne man ha unngått Auschwitz og Scholl? Ikke bare beskrive hva som skjedde og ta avstand fra det, det kan en være idiot gjøre. Hvordan kunne vi ha unngått det? Hva kunne vi? Punkt 2. Hvordan kan vi bekjempe antisemitisme? Antisemitisme er å være mot jøder som sådanne, uansett hva de tenker, sier og gjør. Filosemitisme, en tysk sykdom, er å være for jøder som sådanne, uansett hva de tenker, sier og gjør. Vær oppmerksom på dobbeltheten her, ja. Vær oppmerksom på den. Ok. Du skal selvfølgelig være hverken de ene eller andre, men det er et nøkternt forhold. Hvordan bekjemper vi antisemitisme? Og punkt 3. Hvordan styrker vi Israel, til dels kanskje mot seg selv? Hvordan hjelper vi til med å sikre et Israel? Det har vært mine tre problemer. Hvis jeg da som forsker skal ta det alvorlig, så må jeg løfte på et par tepper og ta på et par ting som folk ikke vil at jeg skal si. Det gjør jeg. Jeg kan bare gi konklusjonen. Jeg har konklusjonen på det siste spørsmålet. 1, 2, 6, 20. Jeg tror det er en god konklusjon. Jeg tror det er det det kommer til å bli. Hva var det? 1, 2, 6, 20? Anerkjenn Palestina. Tostatsløsning innenfor en seksstatsløsning, men tostatsløsning med kantoner. Og minst 20 land med organisasjonen for sikker og samarbeid for Vest-Europa. Vest-Asien. Altså, du bygger på solide erfaringsmateriale fra Europa ved å konstruere. Jeg har altså da opplevd det hele, men jeg godt vet. Nemlig at folk på høyrefløyen i Israel hater det.
Det kunne jo hende at folk syntes dette var en god idé. Kunne jo hende. Og det hender. Og det hender i arabiske land. Ok. Når det gjelder antisemitisme, så sier jeg, for Guds skyld, finn ut hva fordommene er, og bekreft dem ikke. Hvis fordommen er at jøder prøver å få et verdensherredømme gjennom å dirigere verdensøkonomien, da bør Goldman Sachs komme ut offentlig og ta avstand fra derivater og spekulasjon. De gjør akkurat det motsatte. Hvis du nå har denne fordommen og Goldman Sachs gjør sitt beste for å bekrefte den, skal du ikke være forbauset om det kommer til å skje. Hvordan kunne vi ha unngått Shoah? Vi kunne ha lært av Mohammed Mohathir, Malaysias statsminister i 26 år, hvor det hadde vært folkemord i Indonesia mot kineserne. Kineserne som den økonomisk-kulturelle, briljante minoritet, som dominerte økonomi og kultur over et hav av indonesere og malayere, som hadde den politiske og militære makt. Ok, gjør det! Det heter rangdiskordans i sosiologi. Gjør det når du har en resept for folkemord. Hva gjorde Mohammed Mohathir? Han hevet den malaysiske befolknings økonomiske og kulturelle nivå og gikk ikke løs på kineserne. Hvis tyskerne hadde gjort det i Weimar-republikken, ville vi ha unngått det hele. For å komme frem til den konklusjonen må jeg altså si at jødene hadde, i forhold til sitt antall i Tyskland, ganske stor makt økonomisk kulturelt. Det sa jo Hitler også, altså kalte hun nazist. Jeg angrer ikke på det jeg har sagt. Altså, min rolle som forsker er sannhet. Men jeg har et krav til meg selv. Du skakker, du er en dårlig intellektuell hvis du bare legger frem fakta og kritiserer det som skjedde. En skikkelig intellektuell har forslag. La meg da bare si med en gang at det er atskillig vanskeligere. En hver kan gå på universitetet og få en grad i sosiologi og lage en faktaanalyse ditt eller datt. Og en hver kan stille seg kritisk og finne ut hvem man holder med. Det er de konstruktive forslag. Fulgt med i norsk Dalai Lama-debatt, jeg har ikke funnet ett konstruktivt forslag. Men jeg arbeider altså med en pro-tibetansk-kinesisk gruppe i en tenketank like ved Beijing. Og vi har kommet frem til et ganske konkret forslag. Jeg må si at jeg finner det nesten enda mer interessant å arbeide med kinesiske politikere enn norske, kanskje at jeg sier. Tusen takk. Jeg angrer ikke på noe jeg har sagt. Dermed kan jeg si en del om folk som misforstår og siterer klart. Men det er uinteressant. Johan, jeg synes det, som du sa før i dag, at du var for at Treholt skulle få 3 år. Stemmer ikke det? Totalt. Absolutt. Jeg synes det ville vært litt... Og du sier det også i alle foredragene. Det ville vært litt mildt, men altså, den loven setter grenser på 3 år. Ja, nettopp. Ja. Og du sier alltid i ditt foredrag at du har mange gode venner blant amerikanerne, men at det ikke skal være så stort bil. Nettopp dette her, og det er derfor jeg synes, og det er viktig å påpeke. Martin, det kalles i en gang. Det kalles at du ser skyggesiden i lys og lyssiden i skyggen. Det er ikke mer komplisert enn det. Altså, da skal Israel og Palestina på en veldig enkel måte. Du kan si at Israel er kolonialistisk, og det er det, og du kan si at palestinerne er terroristisk, og det er det. Du kan også si at Israel kan være forvalter av en fantastisk jødisk kultur, og at palestinenserne har samme rett som alle andre til å få sitt land hvor de har bodd i årtusener. Så bygger du på de to, du kommer frem til 1-2-6-2. Så bygger du på dette med kolonialisme og terrorisme, og du kommer bare frem til jævnskap. Altså må du heve frem det akseptable. Du er fullt oppmerksom på det uakseptable, men ta det litt i bakgrunnen. Se på det eksempelet. Fint, takk. Kan vi ta de 3 siste på talelista etter tur, sånn at dere på panelet kanskje har lyst til å si noe til slutt? Så vi får også tid til å si noen ord vi arrangørene helt til slutt, før klokka til 9. Det er hvit trøye, og så er det deg etterpå, og så er det meg. Ja, Håkon Markus og jeg skriver en artikkel for Anno på Vesterhals. Gato nevnte internett ganske tidlig som en falsk syndebok for utbrenthet,
som folkesykdom. Og så kom Erik inn med et innspill om, om piratbevegelsen. Som snakker du i mikrofonen? Beklager. Erik kom med et innspill om piratbevegelsen, som har forsøkt å forene teknologi og tanken på å lage en ny type demokrati. På hvilken måte ser du internett som en politisk faktor? Særlig i lys av Assange, Snowden og disse sakene. Jeg er begeistret for å bruke det hver dag, og jeg er uenig i den franske analysen. Men jeg står altså da på det at du får veldig mye input som er nok så motsigende, nok så vanskelig. Så derfor trening i å behandle konflikter vil være nytt. Det er liksom budskapet mitt, da, vet du, og det går igjen hele tiden på forskjellige. Nei, jeg ser på det som en gave, og jeg velsigner amerikanerne som fant opp. Og det sier jeg da offentlig i USA. Jeg sier deg at min hovedsetning når jeg holder mine tallrike foredrag i USA, det er hand on heart. I love the US Republic and hate the Empire. Did you get it? Kommer det da en enorm applaus. Så kommer folk med tårer i øynene og sier, jeg er så glad for at du sa fra om det negative, men samtidig hadde det positivt. Det er et veldig innovativt, fint samfunn, og det har sine skyggesider som alle samfunn. Fantastisk innovativt og kreativt. Jeg heter Måns Li, og bare si at det var fascinerende å høre på deg. Det er fascinerende å høre deg tumle med alle disse faktorer som skal bestemme vår fremtid. Jeg har vært i en del år leder for Norske Leger mot Atomkrig, som det heter en gang, nå heter det mot atomvåpen. Jeg har gått ganske mange mil i anti-atomdemonstrasjoner. Dette var en faktor under møter som dette på 60-, 70- og 80-tallet. I hvilken grad tror du, mener du, at atomvåpen er en trussel i dag? Det er 17 000 atomstridshoder i verden. 10 000 av disse er på et kvarter til en halv times varsel. Verden har stått overfor en god del kjente og enda flere ukjente nesten ulykker. Mitt spørsmål er vår besittelse av atomvåpen i dag en trussel som vi skal operere med som en faktor? Jeg tror den er det, men av en litt annen grunn enn det som ofte fremheves. Jeg tror den er et teologisk problem å befordre spesielt av land som mener de har en direkte kontakt med Gud og gjerne vil ha et våpen som Gud kan anerkjenne, som er på skikkelig gudnivå. De tre land i verden som er overbevist om at de er utvalgt av Gud er USA, Israel og Japan. Muslimer som sivilisasjon har det tilsvarende, men det er ikke noe spesielt land. Pakistan påtok seg den rollen. India ligger og skvulper i nærheten av det, og har det også. De tre klareste er de jeg har nevnt. Jeg tror ikke de vil gi fra seg atomvåpen, fordi det er å gi fra seg sin gudekarakter. Og du vil finne i fjerde Mosebok, vil du finne en veldig god beskrivelse av hvordan Gud straffer. Og den beskrivelsen er så nær en kombinasjon av stråler generert av kjernefysisk energi fra en plattform og som da rammer. Altså det er ikke nødvendigvis den klassiske bombe som eksploderer, men det er altså stråler fra Guds fingre som rammer hedningene. Jeg tror at det er nok så viktig å ta det standpunktet som ble stått av amerikanske katolikker mot dette, og som fikk Reagan til å snu. Fikk Reagan til å si at atomvåpen må avskaffes. Og det er like amerikanske katolikker sa var at Gud skapte ikke menneskeheten for at de skulle utrydde hverandre og bli radioaktiv aske.
Han skapte oss for at vi skulle elske den. Og det var biskopen i Berkeley da, som sa det, gjorde et enormt inntrykk. Metodistene sa det samme. Og førte til en vending i en periode. Det er ingen som på nyere tid har rustet opp så mye små barn. Ingen. Det gjelder både stridshoder og bæremidler. Men det har vært bare skjult, så du må vite en del om det. Men jeg kommer tilbake til mitt hovedpoeng, Måns, som du, bortsett fra denne analyse av hva det jeg tror foregår med atomvåpen. Og mitt hovedpoeng er, løs konflikten. Finn ut hva konflikten er. Jeg har sagt hvordan Taliban ser på Afghanistan. Jeg har snakket med svært mange mennesker i Al-Qaida. Jeg har ikke tid til å gå inn på det nå, men jeg kan si hvordan de ser på verden. Jeg finner alle steder at rimelige folk kan finne rimelige løsninger. Folk som har valgt ut på forhånd hvem de holder med, kan ikke finne det. Du må ha evnen til å finne det akseptabelt i alle parter. Så kan vi da gå gjennom etter tur hva problemet består i. Jeg har gjort en del forsøk på noe av det. Og jeg vil tro at hvis man får en slik konfliktløsningskultur, vil atomvåpnene visne vekk og langsomt forsvinne. Og du vil ikke ha det som du så veldig riktig påpeker, det står på et kvarter og en halv time. Altså, de er deployed, ikke sant? Og i første omgang kan du gjemme dem vekk, i annen omgang kan du avskaffe. Konfliktløsningskultur. Takk, Måns, for vårt samarbeid i sin tid. Takk skal du ha. Jeg lærte masse. Tusen takk. Vi arbeidet om likheten mellom positiv helse og positiv fred. Takk. Jeg vil også gi en prediksjon. Jeg tror ikke Norge rekker å melde seg inn i EU før EU selv forvitrer og sprekker opp. Jeg tror du tar feil. Jeg tror du tar feil. Men det kommer til å bli et annet EU. En annen konstitusjon. Det kommer til å bli en forbundsstat mer enn et statsforbund. Den ligger nå og skvulper i mellomleie mellom statsforbund og forbundsstat. Beveger seg i retning av forbundsstat. Det kan være at noen melder seg ut. Men Norge, husmannen, vil være på jakt etter sin husbond. Med mindre det oppstår det som vi har snakket om her. Og der er jeg jo helt enig i de punkter som stod på det manifestet i det tilgjengelige. Takk. Før jeg gir ordet til dere, hvis dere har lyst til å gi en liten oppsummering, Øverland eller Anders, så nå ser jeg at klokka nærmer seg 9. Så jeg vil bare si noen ord om oss arrangører. Oskar sa noe innledningsvis, men vi har også laget et program. Og hvis dere er interessert i dette programmet, så legg igjen e-posten deres før dere går ut. Vi vil legge en skriveblokk her fremme, som dere kan skrive ned e-posten deres på. Og som dere vet, så finnes det en del tenketanker omkring, som gjør en veldig god jobb, og som vi har lært mye av. Manifest, Res Publica, Nei til EU, Attack, og de analyserer og kartlegger problemene på en glimrende måte. Men det vi vil gi løsningene på alt dette her. Vi vil si ja til ting, ikke bare nei til ting. Det er det hele programmet går ut på. Kun 7 punkter, men ut av problemene med positive løsninger. Takk. Jeg har sagt nok, og gi ordet vil. Vil en av dere si noe? Jeg synes ikke en bitteliten ting her på tappen, og jeg skal åpne meg med en liten prediksjon selv, poeng på slutten her.
I Norge 2030-boken så laget vi fem scenarier om Norge i 2030. I fire av dem så er Norge medlem av et eller annet form for EU. I det femte så er det ikke det. Da har vi konstruert en ny form for nasjonalisme, som vi da beskrev litt i detalj og innholdet i. Og da jeg leste det her om dagen og samlingen til dette med patriotismeprogrammet til Putin, så så jeg en del paralleller. Ja, det vi ønsker å gjøre, det er rett og slett å løfte en progressiv allianse opp et høyere nivå, opp til politisk innflytelse og makt. Og det kan brått bli behov for det. Hvis krigkrisen viser oss hvor fort ting kan snu seg i verden, og hvis forholdene gradvis går nedover, for eksempel et krakk i Europa i verden, så er vi klare med et program som vi